Yes. Så han var flink og der over her. Så, du kan ut. Ja, takk skal du ha. Jeg trenger vel ha lyd her. Ja, da starter vi for kvelden. Jeg får ønske alle hjertelig velkommen. Det var jo kommet godt med folk. Dette er det første av to folkemøter som vi skal ha i forbindelse med kommunereformen. Vi har ett her i dag i Hamsund senter, og så skal vi ha ett på Innhavet i morgen. Møtene er lagt opp sånn at vi skal ha en presentasjon av de ulike alternativene og prosessen. Men hovedelementet i det her folkemøtene er å få en dialog og få innspill og meninger fra folket, innbyggerne, til arbeidsgruppa. Vi er jo i arbeidsgruppa som har jobbet med kommunereform, som ble ny etter kommunestyret. Det var etablert ei før det i fjor i januar. Den arbeidsgruppa har bestått av formannskapet med Mai Valle og Rigmor Lien, Britt Kristoffersen og han Fred Eddie Dahlberg og meg da. I tillegg så er Hilda Egerdal representerer fagorganisasjonen. I tillegg så er det et forhandlingsutvalg som har vært nedsatt i forbindelse med den forhandlingen man hadde om intensjonsavtalen med Indre Salten-alternativet. Og den har bestått av rådmann og Hilda Egerdal fra fagforeningen og Rigmor Lien fra opposisjonen og meg som ordfører. Dagen i dag så har vi fått han Asbjørn Hopland til å være møteleder og ordstyrer, og han vil jo fortelle nærmere om hva som skal skje i dag. Så med de årene så får jeg bare ønske dere hjertelig velkommen til dette første møtet. Asbjørn Hopland, vær så god. Det her skal bli spennende. Da jeg ble spurt om å lede det møtet her i kveld, så var det ikke tvil om at hva jeg skulle si. For det her har jeg sett frem til at vi skal få en skikkelig debatt om hva vi vil med Hamarøy kommune fremover. Her har politikerne og administrasjonen i kommunen gjerne vil ha en dialog og tilbakemelding fra oss som bor i kommunen. Og det håper jeg at vi skal få til i kveld. Så det er opp til oss hva vi får ut av den kvelden her. Underveis her nu så skal jo vi få informasjon. Informasjon her er jo nødvendig, tror vi, for at dere skal få best mulig grunnlag for å foreta det valget som skal gjøres 29. mai, eller før. Man kan nemlig gi forhåndsstemme hvis man ønsker det. Hør dere meg helt opp? Det nikkes, det er flott. I kveld skal vi få informasjon fra ordfører Jan Folke Sandnes om prosessen hittil, og hvor står vi i dag, og hvor går prosessen videre. Vi skal også få informasjon fra rådmann, Kurt Fossvik, om nullalternativet, altså det vil si at om Hamarøy kommune skal bestå som egen kommune, og ikke gå inn i samarbeid, eller slå seg sammen med andre kommuner. Og så skal vi få informasjon fra økonomisjefen, Arne Henrik Hammersland, om den intensjonsavtalen som er inngått mellom de her kommunene i Indre Salten. Så det er utgangspunktet for den dialogen som skal være her, og de spørsmål dere brenner inne med, så dere kan komme med her i kveld. Men vi gjør det sånn rent praktisk at vi kjører gjennom alle orientering av informasjon som gis først fra alle de tre som jeg har nevnt. Og så tar vi en pause etterpå. Der står det kaffe og litt frukt her fremme, så vi kan forsyne oss av under i pausen. Og så åpner vi for dialog, debatt etter pause. Ta en pause på cirka et kvarter etter at de tre første innleggene er ferdige. Så er det teleslinge her.
Og den virker forholdsvis greit, helt fremst og helt bakerst. De som i midten, de i dødsonen, så de hører ingenting. Så hvis det noen som har behov for tilslygge, så flytt gjerne på dere dit dere hører best. Den fungerer godt, sier Roald Finnvik. Flott. Jeg tenkte jeg skulle dra litt historikk før vi går videre. Det her med kommunereform, det er noe nytt og revolusjonerende. Nei, vi har hatt flere sånne før. Kommunene, sånn som vi kjenner i dag, de oppstod etter at det ble vedtatt en formannskapslov i 1838. Da fant man på at man skulle organisere seg bedre lokalt og få mer demokrati og lokalt selvstyre i Norge. Og da gjorde man det ganske enkelt. Man sa at hvert enkelt prestegjeld, de skulle være en kommune. Og da ble det totalt 392 kommuner i Norge. 35 i byer og resten utenfor byen. Men det her var ikke så greit for folk. Prestegjeldene var stor, det var få prester, så det var ikke så mange prestegjeld. Så det ble lang avstand til beslutningstakere og til kommunesenteret. Så folk de ønsket å dele opp kommunene for å få mer selvstyre og kortere avstand til beslutningen. Det åpnet Stortinget før, sånn at fra i perioden fra i 1838 og til i 1930, så økte antall kommuner fra 392 til 747. Altså nærmest en dobling i løpet av de årene her. Så det var veldig mange små kommuner, og folketallet var langt fra så stort som det er i dag. Så ble det jo sånn at på 50-tallet etter krigen, så startet det en ganske storstilt veiutbygging i Norge. Som igjen førte til at gods og personer, de forlot båten og gikk mer og mer over til landverts ferdsel. Altså. Både gods og personer begynte å ta mer buss enn lokalbåt, og godset ble overført fra båt til lastebiler. Det endret jo, holdt på å si, reisemønstret ganske kraftig i landet. Og man så da at de her kommunegrensene man hadde var uhensiktsmessige når man nå gikk over fra båt til landverksferdsel. Så da setter man ned en komité som heter, han var leder, heter Skei. Skei-komiteen begynte å tegne en ny kommunekart. Og jeg er så gammel at jeg kan huske det godt. Jeg bodde i en kommune utenfor Harstad som heter Sandtorg. Og vi ble slått sammen med Harstad i 64. Da blir Harstad, Sandtorg og Trondenes til en kommune. Alle hadde rådhusene sine i sentrum. Det var plutselig tre rådhus i Harstad kommune. For Hammarøy sitt vedkommende så hadde det også konsekvenser. For at grensene ble flyttet, for at det skulle bli mer rasjonelt og effektivt, så Hammarøy, vi møste Forsand, helt mot Svartfjell. Vi møste Tiltvika og Korsnes. Men til gjengjeld fikk jeg høre nå nettopp, så fikk vi grensen mot Sverige. Så kleberstein, de har vi fått overtatt fra Nordfold. Nordfold, de blir slått sammen med Steigen og Leiranger til en kommun. Så de tre kommunene de Steigen blir sammenslått. Så det skjedde dramatiske endringer i perioden fra 62 til 67 etter at Skei-komiteen hadde fått gjennom sine tegninger av kommunegrensene. Så det var ganske dramatisk. Og det gjorde jo det at vi fikk, som sagt, vi endret, vi ble bare fra 747 til 444 kommuner. Etter 67, så har det ikke gått så fort. For fra 67 og frem til i dag, så har antall kommuner blitt redusert fra 444 til 428 som er i dag. Så er spørsmålet, har det skjedd noen dramatiske endringer som gjør at det er tid for en ny reform? Samferdsel utløste reformen i veiutbygging og kommunikasjon i 1960. Har det skjedd noe nå som gir grunnlag for å endre kommunestrukturen? Og der sier Stortinget ja.
Her har skjedd en ganske dramatisk endring. Endringen som nå gir grunnlag for nye kommunestrukturer, det at det overført masse oppgaver fra sentralt hold til kommunene. Så hver enkelt kommune må bygge opp en administrasjon som er i stand til å takle et hvert behov som kommunene nå skal dekke. Og for små kommuner så er det lite effektivt, og det kostnadskrevende. Det også en utfordring å rekruttere og bygge opp tilstrekkelig gode fagmiljø i kommunene, særlig de små kommunene. Så det, på den bakgrunnen så har nå regjering, Storting, sagt at vi må se på kommunestrukturen og se om ikke det er behov for å gjøre endringer, sånn at, som Erna Solberg sier, sånn at de svakeste får et tilbud som er på høyde med resten av befolkningen. Så kan man ha forskjellige meninger om det. Men Stortinget har sagt at de ser at det bør gjøres noe sånn at vi får gode og likeverdige tjenester. Vi skal ha en helhetlig og samordnet samfunnsutvikling. Og vi skal ha bærekraftige og økonomisk robuste kommuner. Og vi skal styrke lokaldemokratiet. Så det er utfordringen, og det er de overordnede føringene fra Stortinget, om at nå må hver enkelt kommune se om de er organisert på en sånn måte at de klarer å oppfylle de overordnede målene fra Stortinget. Så er spørsmålet hvordan vi i Hammarøy best kan organisere oss for å nå klare å oppfylle de målene som Stortinget har satt. Og for å høre mer om det, så overlater jeg ordet til han, Jan Folke Sandnes, vår ordfører, som har vært med i det her i stund, og ber han fortelle om hvordan prosessen er kommet, hvor står vi i dag, og hvor går veien videre. Vær så god, Jan Folke. Ja, innledningsvis så kom jeg til å tenke på når han Asbjørn snakket om at han husker, så kan jeg, fra min barndom, så husker jeg at det høyeste fjellet i Hammarøy, det var litt fara, eller det var stor fara, men det er jo i steget nå. Så det har jo skjedd nok. Jeg må bruke briller, så må jeg få fram noe. Som går det med tekken. Ja, så. Så er det hva du ser. Vi trykker for mye. Så her. Takk, nå. Ja. Skal jeg bare trykke her nå da? Ja. Trykk biltast. Det her. Ja, det var jeg gjorde i sted. Ja. Jeg skal ta litt i forhold til starten på det her, og så... Og hva som, hvor det er forankret. Vi er nå i dag, så leveres, eller så er jo det som kalles for kommuneproppen, altså revidert budsjett. Og for to år siden, så kom det signaler om at i kommuneproppen om at man har et mål om reform. Nå har det vært nevnt, og Asbjørn var inne på det, i forhold til hva som man ønsket med det. Men som sagt, det lå forankret for 2 år tilbake i tiden. Da så man først en prosess som jeg prøvde å synliggjort her, hvor man skulle ha noen prosesser i kommunene. Det handler om egentlig 2 ting. Det ene går på kommunene, og det andre går egentlig på det nivået som er på regionsnivå, altså fylke. Prosessen er jo sånn at kommunene fikk man egentlig i mai, kunne man starte i prosessene, og at man frem til... sommeren, eller så var 2 løp der. De kommunene som
gjorde beslutningen inn sommeren 2015, de kunne få et tidligere løp i forhold til kommunesammenslåingen fra 1. januar 2018, hvis ikke jeg husker feil. Mens de andre i løpet av sommermåneden og høsten fram til 1. oktober skal de gjøre i oppsummering av det som kommunene har gjort, og gjøre sin egen vurdering av altså de prosessene som har vært i kommunene, og hvordan de ser på kommunestrukturen i sine respektive fylker. De vil jo legge til grunn det som kommunene har gjort av prosesser, men vil også se på sett tilsynsarbeid med kommunene i forhold til status, i forhold til tilsynsrapporter, i forhold til det med skjønnsmiddeltildeling og så videre. Så de vil gjøre en uavhengig vurdering av det. Og det skal de sende inn til departementet, kommunal- og moderniseringsdepartementet, som sagt innen 1. oktober. Og så kommer det 2017. Den blir da parallelt med det som har med regionen, altså fylkesnivå, også å gjøre. Jeg skal ikke dra det alt for detaljert her. Det som ble gjort da i første runde her i Hammerøy, det var jo gjennom regionrådets et arbeid som gjorde beslutning i juni 2014 at man skulle gjøre et utredningsarbeid, en mulighetsstudie i forhold til Salten-kommunene. Da fra Meløy i sør og til Hammerøy i nord. I tillegg så inviterte man inn med Rødøy, Værøy og Røst og Tysfjord, som rann kommuner, nær sagt, i forhold til det etablerte Salten-samarbeidet. Det tok sin tid før man kom i gang med det utredningsarbeidet, og det har vi jo lagt ut på nettet, men det var gjort flere delutredninger som kom fortløpende fra våren 2015 fram til den siste som sluttrapporten, og den kom faktisk ikke før i september i fjor. Så kan man se at de prosessene som skulle ha vært rundt kommunereformarbeidet var kanskje skulle ha vært litt grunnigere ute i kommunene, men man satt liksom og ventet på de her utredningsarbeidet, og så fikk jo kommunevalget og fokus rundt det. Sånn at det stoppet litt opp. Det var ikke det som lå som en intensjon i når arbeidsgruppa for kommunereform ble etablert i januar i fjor. Da har man en plan over å kjøre noen prosesser. Vi skulle ha allerede noen folkemøter i fjor. Og så skjedde jo også, så var det stort politisk fokus i fjor høst i forhold til den innvandrerstrømmen som kom, så det har hovedfokus på både overordnet plan og lokalplan og fylkesplan. Så det er litt av forklaring for at man ikke har vært altså at man har hatt mer trøkk på prosessen i Hammerøy. Og for så vidt i hele Salten, så hadde ikke vært stort trøkk på den. I fjor vår så ble det gjort en bestilling, politisk bestilling, om at man ønsket å få utredd Nordsalten-alternativet. Og det var en administrativ utredning som ble gjort ganske raskt i fjor vår. Steigen var ganske snart ute og sa at de så ikke det som et reelt alternativ utifra økonomien. Og dermed så har jo ikke det vært et alternativ som man har følt noe videre.
Jeg var inne på prosessen i forhold til, i fjor og fylkesmannen, og i fjor høst tok nu fylkesmannen litt tak i kommunene i forhold til at nu begynte løpet å gå, altså tidsfristene å gå ut, så de la opp da et løp som kommunene burde følge. Og da var det liksom en sånn siste pekefinger på at nu må dere sette i gang og få gjort de her tingene som skal fram til 1. juli i år. Og det jo utredning, altså den egen vurderingen som skal gjøres, rådmannens egen vurdering som vi får nærmere orientert om. Og så skulle jo kommunene også gjøre noen retningsvalg. Kommunestyret i Hamarøy gjorde noen retningsvalg i et desembermøte før jul. Det har jo vært ganske komplisert egentlig, for at og det er kanskje utfordringen til Hamarøy kommune i og med at man ligger i en randzone og trekkes i mange retninger. Og prosessene rundt oss har ikke vært helt høyt trykk på heller. Så før jul kom det en henvendelse fra Fauske, Sørfold og Saltdal om vi ønsket å være med i et alternativ i forhold til et indre Salten-alternativ, og det tok man jo stilling til i desembermøtet. Samtidig så meldte Tysfjorden seg på i det i etterkant av et felles møte som var i desember i det. Men det får vi nærmere orientert på det alternativet, men det er litt av de prosessene som har foregått. Parallelt også så har vi vært invitert til det Storsalten-Bodø-alternativet. Storsalten har jo faktisk ikke vært et alternativ etter utredningen, for det er jo enkelte kommuner som ikke har ønsket det, så da er det ikke et alternativ. Men Bodø som kommune etter valget var de ikke proaktiv, det var de før kommunevalget. Men man ble invitert til det møtet, og vi så i avisen i går hvor man har forhandlet fram en intensjonsavtale mellom noen av de kommunene som takket ja til det. Det ble også behandlet i kommunestyret i Hamarøy i desember, og vi valgte å ikke følge det sporet. Det er jo ja, kort litt om prosessen. Jeg kunne gå dukket mer i detaljer, men jeg tror dette møtet går at vi får fram litt informasjon, og så er det viktigste at vi får dialog. Så da sier jeg takk så langt. Takk skal du ha, ordfører. Da vet vi hvor prosessen, hvor langt den kommet. Og så er det jo spørsmål her nå, når vi skal gå videre, skal vi gå alene, eller skal vi holde noen andre i armen, så vi går i lag med flere? Et alternativ som dere får å stemme over den 29. eller forhåndsstemme, det er jo det her null-alternativet, der det er spørsmålet om, kan Hamarøy klare seg alene? Klarer vi å oppfylle de målene som er ønskelig ved å stå alene uten å gå sammen med andre. Og til å orientere nærmere om det, så skal vi få rådmann, han Kurt Fosvik, til å fortelle oss om konklusjonen på det arbeidet som har gjennomført i forhold til å stå alene. Vær så god, Kurt Fosvik. Takk skal du ha. Skal vi se, vi må bare få... Det er vel ikke noe vits at det går igjen her en gang til. Sånn,
Ja, jeg skal da presentere det som betyr at Hamarøy, om Hamarøy kommune kan stå alene, sånn som i dag. Det her arbeidet er jo, den rapporten som er lagd her, er det jo tidligere rådmann Bjørn Skog som har utarbeidet. Bare så vi vet det. Bakgrunnen for hele kommunereformen, skal bare ta det fort, vi har vært litt inne på det allerede, det var jo det her med at i Sundvolden-erklæringen står det at regjeringen vil gjennomføre en kommunereform hvor det sørges for at nødvendig vedtak blir fattet i perioden. Regjeringen vil foreta en gjennomgang av oppgaver til fylkeskommunen, fylkesmenn og staten med sikte på å gi mer makt og myndighet til mer robuste kommuner. Nå har det jo vært mye diskusjon om det her med robust. Hva er nå robust? For å fortsette så må jeg jo si at alle rådmenn i Norge har blitt bedt av fylkesmannen om å utrede et selvstendig alternativ som da går på at kommunen kan stå alene. Og når jeg sier bedt om, så betyr det at de må. Jeg tror ikke det gikk an å si at man ikke vil gjøre det. Regjeringens mål med for en ny kommunereform, som vi har for så vidt vært litt inne på, det gode og likeverdige tjenester til innbyggerne, det helhetlige og samordnede samfunnsutvikling, bærekraftig økonomisk robust, ja, det har vi hørt om litt tidligere, og styrke lokaldemokratiet og gi større kommuner flere oppgaver. Og her ligger det jo litt i grein. Dette må leses sammen med Saltner regionråds mulighetsstudier. Det er en samlet oversikt og vurderinger over samtlige 9 kommuner i Salten. Det må også ses i forhold til rådmanns tertialrapporter og årsregnskap med tilhørende årsmeldinger. Fylkesmannen har vært tydelig på at saksfremlegget til rådmenn skal være basert på en objektiv og faglig vurdering. En SWOT-analyse og de 10 kriterier. Jeg skulle akkurat si det. SWOT-analyse, det betyr at rådmenn skulle se det her opp imot styrker som kommunen har, svakheter som kommunen har, muligheter som kommunen har, og trusler som man ser mot kommunen. Det er jo et engelsk, hentet fra engelsk. Så. Og de 10 kriteriene. Asbjørn var litt grann inne på det, men jeg kan ramse de opp ganske fort, hva de heter for noe. De kriteriene som er rettet mot kommunene da, det er 1. Tilstrekkelig kapasitet, det er relevant kompetanse, tilstrekkelig distanse, effektiv tjenesteproduksjon, økonomisk soliditet, valgfrihet, funksjonelle samfunnsutviklingsområder, høy politisk deltakelse, lokal politisk styring og til slutt lokal identitet. De som har vært med på det her arbeidet i vårt kommune, da, det er jo da ledere og det tillitsvalgte og verneombud. Og så har rådmannen, han har ikke gjort noen vurdering av regjeringens sine kriterier og målsetninger med reformen. Områder som har vært med på det her, altså i vårt kommune da, det er økonomi, avdeling, felles stab og støttetjenester, oppvekst som da består av skoler og barnehager, helse og omsorg, inkludert hjemmebaserte tjenester, det folkehelse, kultur og bibliotek, det næring, teknisk, VVA samt eiendom da, og interkommunalt samarbeid.
Så har jo i det som regjeringen har lagt frem da, så sier de også noe om hvordan nye oppgaver kommunene kan få. Og der er det ikke gjort noe vurdering i arbeidet for rådmannen, det er bare listet opp i dokumentet hva regjeringen antyder at kan bli, det er ikke ja, mer enn antyder, men sier at kommunene skal få da, av oppgaver. De sier også noe om, i hvert fall til å begynne med, så sa de noe om at en kommune burde bestå av en sånn ca. 15-20 000 innbyggere. Det der ser har vært diskutert litt grann i ettertid. Hva så tallet egentlig er nå, det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Men det der har vært veldig mye diskusjon rundt. Men det har vel egentlig vært ment mest som kanskje en rettesnor. Så er det da, på bakgrunn av de her analysene og så videre, så kommunen leverer gode kvalitative tjenester til befolkningen. Bemanning og kompetanse er god, men utfordringen er økonomi. Altså da er vi tilbake til hvilken endring er det som kommer, kan komme senere da. Det å imøtekomme framtidige faglige utfordringer, kapasitet til å møte den teknologiske utviklingen. Altså vi ser jo bare eksempelvis innenfor IKT-området hvor enorm utvikling det er. Og så er spørsmålet, grei en liten kommune å hele tiden være på høgge både ressursmessig og personell, altså både økonomisk og personellmessig for å kunne ta i bruk ny teknologi. Det er kostbart også. Og så er det kraft til næringsutvikling og ny vekst som man ser på da som er utfordring. Så er det videre, sånt, videre utfordringer, endringer i interkommunalt samarbeid. For det er jo sånn i dag at vi har en masse interkommunalt samarbeid. Der altså flere kommuner går i lag for å løse oppgaver som man har felles utfordringer på. Vi kan jo nevne sånn som renovasjon for eksempel. Det kjenner jo alle til Iris. Vi har Salten Brand. Og vi har mange, mange, mange flere. Så er det jo videre om det blir endringer i inntektsgrunnlaget for kommunene. Det har vært diskutert, så vidt jeg vet, er vel ikke tatt noen beslutning på enda, men det her med eiendomsskatt diskuterer man hvorvidt at man skal gjøre den statlig. Og da bortfaller jo den inntektsmuligheten for kommunen. Og konsesjonskraft er også en diskusjon rundt å gjøre statlig der også. Og så er det demografiske utfordringer, det at vi blir eldre alle sammen, og får dermed økt behov for tjenester. Økonomisk soliditet. Hamarøy kommune har en økonomi som finansierer et akseptabelt tjenestenivå, sånn som det er nå. Også med de foreslåtte endringene av inntektssystemet som vi kjenner til per i dag. Imidlertid så har vi over år ikke klart å komme i økonomisk balanse. Økonomien er sårbar for endringer, og fremstår ikke som robust i forhold til å møte fremtidige utfordringer. Relevant kompetanse. Hamarøy er klar i stor grad å tiltrekke relevant kompetanse. Selv om kommunen ikke kan ventes å utvikle større fagmiljøer på alle områder. Vi har relevant kompetanse per i dag, selv om noen fagmiljøer er små, og dermed sårbare.
Og vi vil fortsatt være helt avhengige av å delta i interkommunale samarbeid og kjøpe eksterne tjenester. Og det ligger jo litt i, altså, i utfordringen. Hvis nå, hold på å si, vi kan jo leve med å gjøre det på denne måten. Men sånn som vi så sent i går kveld, så var det jo en del kommuner som hadde underskrevet en intensjonsavtale. Det var Bodø og Steigen og Værøy Røst og Gildeskål, kan det være flere. Jeg synes det var, ja, det, ja. Og blir det nå sånn at de til syvende og sist finner ut at de skal bli en kommune? Ja, hva da med de her IKS-ene som er? Vil de fortsette å eksistere? Regjeringen har jo sagt at det ikke skal være generalistkommuner. Nei, at vi skal være generalistkommuner. Altså, vi skal løse, hver kommune skal løse de oppgavene de har selv. Tilstrekkelig kapasitet. Vi opplever i dag at vi har litt utfordringer på tilstrekkelig kapasitet. Og ved å opprettholde interkommunalt samarbeid og kjøpe eksterne tjenester, klarer vi like fullt å levere lovpålagte tjenester. Økt krav til spesialisering på flere fagfelt vil sannsynligvis tvinge frem behov for ytterligere interkommunalt samarbeid og kjøp av eksterne tjenester. Hovedutfordringen i et mer langsiktig perspektiv. God driftsøkonomi med et positivt brutto driftsresultat til bruk for fremtidige investeringer, det er en utfordring. Opprettholde høy faglig kompetanse og kapasitet i egen organisasjon for å imøtekomme myndighetskrav. Høye krav om faglighet, rettslige forhold, samt ivareta myndighetsoppgaver innenfor komplekse saksområder. Ja, kapasitet til å følge opp den teknologiske utviklingen. Kraft til å drive næringsutvikling. Herunder også utvikle større områder som havbruk, mineraler, som grunnlag for vekst. Og vi vet jo at det er sånn diskusjon rundt det her i Linna-området, for eksempel. Er en utfordring for en liten kommune å ta tak i og få gjort noe skikkelig ut av. Ja, og så er det jo endringer i interkommunalt samarbeid som følger at nabokommunene slår seg sammen. Det kan jo være en utfordring. Og så er det endringer i inntektssystemene for kommunene utover det regjeringen nå har foreslått. Ja, jeg var litt inne på at inntekter som stammer fra salg av konsesjonskraft og eiendomsskatt skulle bli statliggjort. Ja. De langsiktige utfordringene vil kreve mye av kommunen, både med hensyn til kapasitet, planlegging og gjennomføring, kompetanse og økonomiske ressurser. Og med bakgrunn i den økonomiske situasjonen Hamarøy kommune befinner seg i, så finner ikke rådmannen å kunne tilrå at Hamarøy velger å stå som en selvstendig kommune. Og i forlengelsen av det anbefales det at Hamarøy inntar en aktiv rolle med henblikk på å utforske mulighetsperspektivet og bli en del av en ny kommune. Hvis man ønsker å lese og gå enda mer i dybden på det som jeg har sagt nå, så skal det altså nå være lagt ut på kommunens hjemmeside. Så der kan man lese litt mer helhetlig gjennom alt det som er av det som vi har av dokumenter i denne saken. Videre så er det også sånn at rådmannen finner det jo utfordrende og skal komme med en konklusjon på det her området. All den tid at man nå sier noe om sånn, i sånn 50-års perspektiv fremover i tid. Det er ikke lett å si hva som er rett og hva som er galt. Det er ingen enkel oppgave, men konklusjonen har dere sett, så ja, jeg tror det stopper der.
Ja, da sier vi tusen takk til rådmann for konklusjon. Hannes, eller sett fra administrasjon, så sier jeg hvordan vi vil klare oss hvis vi krysser av på valgdagen for å bestå som egen kommune. Hvilke utfordringer har vi da? Men vi har et alternativ til, som vi skal se på når vi skal velge. Det er jo hvem kan vi slå oss sammen med eventuelt. Og da har vi jo Indre Salten-alternativet, som vi har sett på, eller som kommunen har sett på, og der det inngår en intensjonsavtale. Jeg var litt bestyrt da jeg så i går den intensjonsavtalen som var inngått med Bodø og de kommunene der. Og så Saltdal var med, har inngått en intensjonsavtale både med det alternativet og med alternativ Indre Salten som vi er med på. Så de rir to hester. Forløpig så har vi ridd bare en, men det er mulig, jeg vet ikke hva ordføren vil gjøre fremover her for å komme i mål. Men vi skal få høre litt mer om den intensjonsavtalen som er inngått for alternativet Indre Salten. Og sier vær så god til økonomisjef Arne-Henrik Hammerslag. Ja, jeg skal ikke si så voldsomt mye om selve intensjonsavtalen for Indre Salten. Det er jo primært et politisk dokument. Hovedideen er jo å slå sammen disse fem kommunene til en mye større kommune med i overkant av 20 000 innbyggere og knappe 9000 kvadratkilometer er det vel han vil dekke hvis alle fem kommunene går inn. Det som står i intensjonsavtalen som kanskje har størst praktisk betydning er for det første et mål om å opprettholde lokale tjenester på samme nivå, samme type, samme sted som de er nå. Det andre er at kommuneadministrasjonen skal plasseres i Fauske. Og så skal man balansere mellom å opprettholde kompetansearbeidsplasser og servicekontorer der de er nå, og så samtidig så skal man ha en billigst mulig administrasjon. Det skal jeg si litt om underveis. De mulige innsparingene på administrasjonsområdene har ikke vært så mye fremme i kommunereformdiskusjonen, men jeg skal si litt om det. Eller så legges det opp til å opprettholde ordningen med kommunestyreformannskap som i dag med var det vel minst 27 medlemmer i kommunestyret og minst 7 i formannskapet. Og med kommunedelsutvalg som presumptivt vil dekke omtrent de områdene dagens kommuner dekker. Ja. De generelle punktene om kommunereformen har jo vært sagt allerede. Det er 4 sånn hovedmål som er satt opp, og 10 kriterier som denne ekspertkomiteen mener cirka dekker de områdene. Og så kommer de til slutt med disse 3 anbefalingene, som i en eller annen versjon ligger til grunn for deler av utredningene. Med minst 15 til 20.000 innbyggere, sa de. En gang for lenge siden så sa kommuneindelingskomiteen, Skjei-komiteen, de mente at det burde være 2.000 innbyggere i hvert fall i kommunene. For da var de store nok til at de hadde råd til å betale en rådmann, og de var så store at det var meningsfylt å ha en økonomisjef i full stilling. Men det har endret seg litt grann da. Det er det andre punktet som sier at kommunestrukturen bør i større grad nærme seg funksjonelle samfunnsutviklingsområder. Det er også noe departementet og regjeringen har tatt ganske seriøst i endringen av inntektssystemet, og de har for så vidt ingenting med Indre Salten å gjøre direkte, men jeg skal si litt om det til slutt, siden kommuneproposisjonen kom noe tidligere i dag med forslagene til inntektssystemet. På økonomisiden så er det er noen engangstilskudd som gis i forbindelse med sammenslåinger, og sånn målt i forhold til min økonomi så ser de jo veldig store ut, men de blir ikke så gigantiske i forhold til kommunestørrelsen. En Indre Salten kommune vil ha et totalbudsjett på rundt omkring 2 milliarder hvert år. Og tilskuddene, som dere ser, er estimert til 55 millioner
i disse engangskostnadene til sammenslåing og et ekstra reformtilskudd på 20 millioner. Det som sannsynligvis har mer praktisk betydning er det de kaller indelingstilskudd, som betyr at i 15 år etter sammenslåing så beholder du den samme inntekten som om du hadde hatt de kommunene du hadde før. Det har jo praktisk betydning i dag, blant annet i forhold til, det såkalte basistilskuddet. I dag får du rundt omkring 14 millioner for å være en kommune. Så hvis jeg klarte å skille meg ut som en egen kommune, så vil jeg ha veldig god økonomi. Men det er sånn Utsira med 200 innbyggere og Oslo med 650.000, de får det basistilskuddet, begge to. Og den type tilskudd vil jo da disse fem kommunene beholde i ganske store doser. Det som jeg har sagt er at inntektssystemet er lagt opp til at det skal endres sånn at kommunestrukturen ikke spiller noen rolle. Og det de smarte byråkratene har tenkt er å koble det til grunnkretsene. I Hamarøy kommune er det 20 grunnkretser, og sånn i gjennomsnitt så er det vel over 30 grunnkretser per kommune. Så hvis du kobler det til grunnkretsene, så kan kommunene være så store eller så små de bare vil, men de får samme pengesummen likevel. Så vi vet ikke hva for en effekt det inndelingstilskuddet har egentlig. Litt grann om dagens økonomi i disse kommunene, det vil si dagens, det er tall fra 2013. Dere kan se innbyggertallene så vidt over 20.000. I Statistisk sentralbyrå sine framskrivninger sånn fram mot 2040, så er det forventet at det vil være omtrent akkurat det samme i 2040. Og det skjer på den måten at folketallet i Hamarøy er forventet å øke fra rett over 1800 til nesten 2300, og folketallet i de andre kommunene forventet å gå litt ned. Ellers så ser dere at det er ikke de voldsomt store, alle de tallene her som ikke er folketall, det er i kroner per innbygger. Så når du jevner det ut sånn, så ser du at det er ikke de store forskjellene i totale forpliktelser på kommunene. Så det, hvis vi skal se på det, så gjør det oss sannsynligvis hverken noe fattigere eller rikere, siden alle kommunene har det omtrent like bra eller dårlig. Det som ikke er tallfestet i gjetningen her for Indre Salten, det er effektene på administrasjonen av kommunesammenslåing. Det er jo sånn at uansett hvor stor kommune du har, så er det en del funksjoner du må ha. Så resultatet er da at i mål til kroner per innbygger, så er kommunen administrativt mye dyrere jo mindre den er. Hvis vi ser på tallene fra Statistisk sentralbyrå, så er det der. Jeg vet ikke, det var ikke så lett å se, nei. Men det er masse blå prikker som representerer kommunene, og den aksen oppover sier hvor mange kroner administrasjonen koster per innbygger. Og dere ser at for de minste kommunene så er det ganske mange tusen det går per innbygger. Og så faller det nedover med innbyggertall. Her viser du bare bort til ca. 20.000. I Hamarøy kommune så er administrasjonskostnadene like over 10.000 kroner per innbygger. Mens i en hypotetisk Indre Salten kommune så vil det sannsynligvis administrasjonskostnadene totalt være i underkant av halvparten av det. Så det impliserer at det området som er Hamarøy kommune i dag ville kunne spare rundt omkring 10 millioner i administrasjon. Hvis det blir sånn gjennomsnittlige kostnader på den nye kommunen. Her fryktelig masse tall med anslag over hva som kan skje for disse forskjellige kommunene. I kroner per innbygger og i millioner. Det du ser hvis den nye kommunen får 5.000 eller 4.000 i utgift. Litt grann til slutt om inntektssystemet. Skal vi se, den har jeg ikke oppdatert. Vi skal
hoppe fram der. Kommuneproposisjonen kom jo like etter lunsj i dag. Og det har vært fire elementer som det har vært diskutert å justere eller forandre noe på. Det første er de såkalte kostnadsnøglene, som et forholdsvis komplisert system for å beregne hvor mye koster en gjennomsnittlig 5-åring, eller en 15-åring, eller en 75-åring, eller noe sånt, for å finne ut hva bør det koste å drive kommunen. Og så får kommunen tildelt akkurat det burde koste som en del av det såkalte rammetilskuddet. Og her har det vært en del endringer fram og tilbake, men de endringene som ville vært snøyel. Til gjengjeld så er dette basistilskuddet som du får i dag, 14 millioner per kommune, det er foreslått og det skal gjøres om til at det blir delt ut basert på reiseavstander i kommunen. Og siden vi har nå forholdsvis høye reiseavstander, så blir det ikke noe mindre tilskudd av det. De regionalpolitiske tilskuddene skal forenkles, og det skal være når de er ferdige med et tilskudd for Nord-Norge og et tilskudd for Sør-Norge. I de forslagene som kom i dag, så er det klart at det er ikke foreslått noen endringer i satsene. Så det eneste endringen blir at det gamle småkommunetilskuddet i Nord-Norge og det gamle Nord-Norge og Namdal-tilskuddet, det heter nå et nytt Nord-Norge distriktstilskudd, men beløpen er akkurat det samme, og beregningsmåten er akkurat den samme. Så når vi får 15 kroner ekstra per innbygger, så er det bare sånn teknisk justering. Den totale førsteårsvirkningen som er beregnet med utgangspunkt i kommuneproposisjonen er da, som dere ser, 724 kroner. Positivt for Hamarøy, og det er positivt for alle de andre kommunene i Indre Salten. Hvis du ser det i hele 1000 kroner nederst på denne siden, så er det omtrent 1,3 millioner ekstra til oss. Hvis det blir vedtatt da. Det som det kanskje var mest usikkerhet om underveis, det var hva i all verden skjer med skattesystemet. For det har jo vært foreslått at kommunene skal beholde mer av inntektsskatten, og det skal være lavere skatteutjevning. Det som står i forslaget i kommuneproposisjonen i dag er at det blir ingen endringer i skattesystemet. Men at det vil bli vurdert hvert år i fremtiden med sikt på at kommunene skal beholde mer og få mindre utjevning. Men ingen endringer nå, altså. Da skal jeg ikke si mer, med mindre noen vil stille spørsmål. Da sier vi tusen takk til økonomisjef Hammerstrand for en veldig grei orientering av hvordan vi vil komme ut hvis vi slår oss sammen, og hvordan vi har det hvis vi står der vi er i dag. Da har vi fått en orientering fra tre hold som skal gjøre oss bedre i stand til å få ut et valg når den dag kommer. Vi blir inne med spørsmål, men før vi kommer så langt tenkte jeg at vi tar et kvarters pause nå. Tar dere kaffe og noe å bite i der borte. Og så kommer vi tilbake her cirka klokka 6:45. Kvart over syv, ja. Og da åpner vi for dialog. Da er det gått nesten 15 minutter her. Vi gjør oss klart til en fortsettelse. Og, folk begynner å komme tilbake. De har vært ute og fått seg en kopp kaffe. De er fornøyd med informasjon så langt. Det har vært flere og snakket med oss her og fortalt at det her er bra. Så og det er nå et panel som Fred Eddi Dahlberg er kommet på plass, og de fleste begynner å samle seg her. Så vi bare avventer. Da er vi på plass igjen. Nå er vi kommet så langt at vi har fått innspill. Og så er det om å gjøre å få i gang en dialog. Få noen spørsmål.
Hvis dere ser her, så har vi vaglet noen her fremme. Det det politiske arbeidsutvalget som sitter her. Med ordfører nærmest, og så har han sine bortover til venstre, og lengst til venstre sitt venstre. Og så har vi to etatssjefer, økonomisjef og rådmann, ikke etatssjef, men rådmann og en etatssjef, helt ute på venstre siden her, fra meg, til høyre for dere. De er da beredt til å svare på spørsmål, i den grad de får spørsmål så de kan svare på. Om vi skal ha noe sånn oppsamlingstid som vi noterer ned, det blir vel vanskelig for oss, men vi får prøve så langt som vi kan å få en god dialog. Nå er det sånn at den folkeavstemningen som vi skal gjøre, den er jo rådgivende. De her som sitter her, og kommunestyret, de er jo suverene, de kan jo stemme hva vi vil. Men stakkars stemme hvis de ikke hører på det som blir sagt på folkeavstemningen. Da er sjansen for gjenvalg veldig liten hvis det skal bli et nytt valg. Så de vil nok legge vekt på hva vi som innbyggere i kommunen vil stemme på i den folkeavstemningen som er. Og de vil selvfølgelig være veldig lydhør for det som kommer frem her i kveld. Det er derfor vi er samlet. Nå skal dere få lov å stille spørsmål i forhold til det dere har hørt og sett, eller ting dere lurer på. Og da skal jeg gå rundt med en mikrofon, så dere skal få god lyd, så de hører dere helt frem hit. Så vi har allerede fått en som ønsker å stille spørsmål. Så får vi se hvem som er best til å svare på spørsmålene som blir stilt. Det var hun Lindbakk som først var ute. Ja, takk. Og nå heter jeg Leifstadter. Bare Leifstadter. Jo, jeg har lyst til å stille noen spørsmål. Og det er, når først det skulle være sånn kommunesammenslåing. Takk. Så synes jeg at det har vært mest naturlig å med Nordsalten kommuner. Sånn som det forslaget som var nå, så er jo Tysfjord, de har jo trukket seg av Saltdal, vet ikke hva jeg vil, ikke sant? Sånn at det er jo så sikkert at det blir det alternativet som da nå er, at det blir sånn som det er blitt utredet. Så hvorfor kunne jeg jo ha forsøkt å utrede litt annet på Nordsalten kommuner også, for å se hvordan det hadde blitt. Gjerne med kanskje å spurt Sørfold om det ville være med. Så hadde vi jo et alternativ til å stemme på. Og det med kanskje et alternativ, da blir det jo sikkert at det blir vi som blir å bestemme det. Kan det hende at det er Stortinget som avgjør hva som skal være. Det har vært veldig fint å ha et sånt alternativ til å stemme på, synes jeg. Takk, det var et flott spørsmål. Du kan beholde mikrofonen, så skal vi se om noen får den videre. Men vi skal prøve å la ordføreren svare på det spørsmålet du stilte. Jan Folke, vær så god. Ja, litt til denne runden nå, så er vi jo veldig interessert i innspill og kanskje tanker om det som ikke sagt i dag, at dere har noen tanker rundt det. Men konkret til Nordsalten-alternativet, så var jeg inne om det i min innledning, at det var gjort en utredning, og det var politisk bestemt, både fra Hammarøy og Steigen og Tysfjord. Og så har Steigen vært tydelig klart på det, at det var ikke et alternativ for dem nå, og de så på Bodø. Og da er det ikke noe alternativ. Vi er jo også utfordret til å ha nabopratet med alle kommunene. Og det første samlingen i det sånt indre Salten var jo faktisk i Steigen i januar i fjor. Og da ble jo det lagt dødt. Men så kom det opp igjen nå i desember. Politisk så tror jeg det i Hammarøy kommunestyret har vært signalisert, og det ligger også kommunestyrets vedtak i desember, at det er det alternativet som vi ønsker først og fremst kunne være.
klart et alternativ. Men når vi ikke har naboer som ønsker å være med på det alternativet, så har vi ikke et alternativ. Og det kanskje utfordringen med Hammarøy som en rangsomme kommune, for at vi er avhengig av hva naboer også ønsker. Vi kan ikke bare se oss det alternativet kan vi gå for hvis ikke vi har noen å få fram en inklusjonsavtale sammen med. Og vi har forsøkt underveis i vinter vært tatt opp den varmen flere ganger, både om Steigen og vi har jo hatt et møte, et felles formannskapsmøte med Tysfjord, hvor det ble tatt opp. Men fortsatt så har det vært klart sagt ifra fra Steigen at det ikke er et alternativ de vurderer nå som et alternativ. Så der er egentlig, der ligger den valg. Så det er en valg som ikke vi får tak i. Takk skal du ha. Andre som har spørsmål. Der har vi et spørsmål der. Kan du sende en mikrofon bak? Jeg tenker det at selv om man har prøvd og at man har mislyktes, så et steg i Tysfjord Hammarøy, for meg i alle fall, det alternativet som jeg mener vi bør prøve å få til. Og jeg tror ingenting på en stor kommune der kommunesenteret skal ligge sentralisert. Vi har hatt mange eksempler på det. Vi kan gå til NAV-kontoret, som lå på Fauske en gang. Vi har i praksis ikke en NAV-kontor i Hammarøy. Jeg frykter for at mange av de funksjonene vi skal ha i kommunen her kommer til å bli skadeliggende under det hvis vi går inn i en sånn stor kommune. Vi vil være mye mer likestilt, og vi vil skjønne hva det var snakk om. Og det vil ikke være så stort et problem om vi har en funksjon i Steigen, en funksjon i Hammarøy, en funksjon i Tysfjord. Jeg tenker at vi må holde fast på den tanken, og vi skulle ha hatt den som et alternativ når vi stemmer, og i Steigen skulle han også ha hatt det som et alternativ, for det er faktisk ikke folk i Steigen som har sagt nei, så lett. Så jeg tenker da at den muligheten bør vi holde åpen, og for min del så blir det jo faktisk ikke noe annet alternativ når vi stemmer for en null, altså at han er større på det. Ja, Oskar, du skal bare ha mikrofon. Nei, det er spørsmålet. Stemmer særlig til Steigen, ordfører. Har du en mulighet? Eller har du noen sier deg som har en mulighet til å få det her på det alternativet frem? Nei, ikke sånn så vurderer vi i dag i forhold til det løpet som er frem til 1. juli. Da må det jo skje noe ganske kjapt. Og det er jo krevende egentlig å få fram en intensjonsavtale. Og det som har vært utfordringen er jo også at det som ligger som et pressmiddel, kan du si, det er jo de her tilskuddene man kan få i forhold til å gjøre noen positive vedtak innen 1. juli. Når det er sagt, så er jo det en reell mulighet, selv om la oss nå si at det skulle bli at man skal bestå i Hammarøy fortsatt som egen kommune et resultat av det som skjer fremover. Og det kan jo også skje i Steigen, og det kan skje i Tysfjord, har jo nærmest sagt det. Så vil det jo være muligheter til å jobbe frem det som et alternativ i etterkant av det her. Men da går man jo glipp av de tilskuddene og de mulighetene som har vært lagt frem til 1. juli. Da har vi oppfølgelig spørsmål fra Ole Åsvik-Sone. Det var vel mer en replikk. Jeg tenker at de tilskuddene som gis i den størrelsesorden som er forespeilet her for de fire kommunene jeg snakker om, så er det peanuts. Og det er ikke det som skal avgjøre fremtiden vår, synes jeg. Ja. Da skal mikrofonen gå bortover denne her siden her. Så har vi han Geir Winther som ønsker å stille et spørsmål. Ja, hva først? Jeg vet ikke om han var tidlig, han Geir Winther. Kommer du neste?
Jeg har to spørsmål knyttet til de alternativene vi har. Det ene, det går på Nordsalten Kraft. Det har jo andre kommuner i dag aksjer. Med en sammenslåing med andre kommuner, hvem vil da få de aksjene, og hva vil i så fall skje med Nordsalten Kraft? Vil det bli en del av Salten Kraft som var? Det er det ene spørsmålet. Det andre spørsmålet, det går på det som jeg vil si en påstand fra regjeringen at de skal styrke lokaldemokratiet. Og da skal dere få noen tall der nede. Med tanke på at man skal ha et fremtidig kommunestyre på 29 representanter. Som jeg sier, dette er et eksempel, et talleksempel. Da har jeg kuttet ut Tyskland, for Tyskland er ikke med i alternativet her, for de har meldt seg ut. Da sitter vi igjen med en befolkning på 18 000 innbyggere. Saltdal, Fauske, Sørfold, Hammerøy. Hvis vi da har et kommunestyre på 29 representanter, så vil da Saltdal få 8. Fauske får 15. Sørfold får 3, og Hammerøy får 3 representanter. Og det er under forutsetning at Hammerøy-folk kun stemmer på Hammerøy-kandidater. Takk. Vil du komme til? Ja, som sagt, den intensjonsavtalen er jo, som er underhemmet, er jo ganske grov enda, og den var anrettet litt slik at den har vært behandlet i kommunestyret i april, hvor vi skulle få innspill fra kommunestyret, og så skal vi ha folkemøter hvor vi også får med innspill i forhold til ting som vi vil forhandle videre på i den intensjonsavtalen. Når det snakker om det siste, så var jo i forhold til behandlingen i kommunestyret og arbeidsgruppa jobbet med det, så har vi lagt til grunn at vi ønsket i intensjonsavtalen at det skal være et kommunestyre som minst bør ha et minimum på 35 representanter og et formannskap på minimum 11. Nettopp for å ivareta det som du, Geir Winther, var inne på i forhold til mulighetene for representasjon fra de ulike områdene i en ny kommune. Når det gjelder Nordsjøen Kraftlag, så er det jo et spørsmål som ikke er detaljbehandlet. Jeg tror jo, for mitt vedkommende, så tenker jeg jo at vi får en utfordring rundt Nordsjøen Kraftlag, som er også avhengig av hva Steigen gjør. Altså, det er mange elementer. Det er Steigen kommune, det er Tysjø kommune, det er Hammerøy kommune, og det er Sørfold kommune som eier av det kraftlaget. Nå har vi jo en kommuneavtale som forplikter kommunene på et vis sånn at vi kan ikke gjøre noe særlig med kraftlaget innen 2019. Vi fire kommuner har tatt initiativ til nå å se på denne avtalen og vi kan på noen måte videreføre den. Så det blir et sentralt spørsmål, helt klart. Men det er ikke gjort noen føringer på det. Forslag. Jeg vet ikke om det er noen andre i arbeidsgruppen som vil se noe mer. Det er jo meg alle, som du sa. Ja, altså, vi er ikke kommet så veldig langt i arbeidsgruppen, men vi har sett på akkurat det her med demokrati. Og det har ordføreren nå forklart også. Der synes vi kunne få til en modell som kunne være tjenlig. Det som ellers skjer, det er jo det som økonomisjefen snakket om nå, at det er de administrative arbeidsplassene som vi kan spare på, 10 millioner. Vi får færre arbeidsplasser her.
Och hvis vi snakker om næringsliv, at vi skal bli så mye tyngre, så det faktorer som råvare, energi, arbeidskraft og transport som avgjør oss som vi får næringsliv til stedet. Og det blir ikke bedre med sammenslåing. Så de utfordringene vil vi ha. Det løses ikke med noe sammenslåing akkurat det. En annen ting jo, hvis vi ser på Steigen og hvordan de går, så arbeidsgiveravgiften i bykommunen 7,9%. Så arbeidskraften blir dyrere i en bykommune, mens vi har 5,1 arbeidsgiveravgift. Men det har også Fauske. Det kun Tromsø og Bodø som har 7,9. Og sånn som jeg har forstått det, at med EU-reglement og sånn, så kan du ikke skille ut i en bykommune. Men så langt. Vet om det. Takk skal du ha, Mar. Da går vi videre på rundene, da vi kommer til Ture i går. Ja, jeg har ingen spørsmål. Men har de gjort med noen tanker om det her, om vi skal stå alene, eller vi skal slå sammen med noen? Og jeg synes at det som vi har fått sett og hørt her i dag, det har gjort meg enda mer sikker på det som jeg har tenkt hele tiden. Og det det at vi bør slå sammen med Salten. Det som vi ønsker, først ønsker vi jo med Nordsalten. Men det ser jo ikke ut at det kan gå i boks. Men at vi kan bli en Salten kommune likevel, med Hammarøy, med Sørfold, med Fauske, Saltdal. Eventuelt Tysfjords vestside. Jeg ser ikke for meg at vi kan klare oss alene i et fremtidig perspektiv. Hverken med å få velkvalifiserte folk innenfor helse og innenfor jeg tenker på teknisk, og vi vil jo spare på å få en felles administrasjon, og vi er sikre på at man klarer å komme frem til en avtale som vi blir fornøyd med, og de som vi skal gå inn i med blir fornøyd. Takk. Det var ikke noe spørsmål som krevde svar, så det var jeg klar tilbakemeld. Det er jo i tråd med det flere andre har sagt. Så det spørs om vi klarer å fortelle noe på det. Neste på lista er han Ingvald Sørensen. Jeg hadde bare lyst til å si først at da vi snakket om Nordsjælland her til, kommunestyret var nok så mange i kanskje stort flertall som ønsket et sånt alternativ. Men så hvis du ikke er giftig og fri, så må du ha ja. Og så jeg synes det blir litt sånn nesten en prøvet diskusjon nå. Hva som kan komme etter tida, det er noe helt annet. Men nå er vi i den situasjonen vi er. Sveigen har tatt seg et valg, Tysfjord har tatt seg et valg. Det samme, jeg vet jo det at det er visst opprør på vestsiden av Tysfjord. Men det er jo ikke noe vi kan ta med nå, dessverre. Det må jo komme etter tid hvis det skal bli det. Så. Ellers så må jeg jo si det at det er en vanskelig sak. Og vi kom, for å bruke litt hoppspråk, vi kom skjent og skjent ut av hoppet i denne diskusjonen. Og det er beklaget. Men vi er jo kommet så langt. Så snakker man om å gjøre stort nummer ut av man sparer 8-10 millioner. 10 millioner, det er vel 12-15 arbeidsplasser med familier, kanskje 30-40. Det penger det også. Så det er rent pluss innbygger tilskudd. Så dette er, og det er penger, det er altså, det blir jo, de pengene der blir jo i en stor kommune, men det topper jo distriktene her for folk. Disse 15 eller 30 stykker vil ikke bli i hele kommunen, de vil bli i Fauske eller i andre
kommunen. Så er det dette med spisskompetanse. Ja, jeg er klar over det at på øvrige områder er det problemet med spisskompetanse. Og jeg tror faktisk ikke det er det verste i helse og omsorg. Det kan være ganske vanskelig for leger, men det har gått bra hittil. Vi har relativt bra bemanning, og det viser jo også rapporten fra Rådmann at det er rimelig bra. Så i motsetning til Tori Gårdøk, så er ikke noe, vil jeg ikke gå inn for en Indre Salten kommune. Jeg vil tro det at vi må i første omgang prøve å lene. Dette med økonomi, vi skal huske på det at vi er tross alt, og om vi er kommet i en vanskelig situasjon, så er vi en grunn her som har best grunnlag. Og det har vi ikke klart å utnytte. Det er mange årsaker til det. Man kan skylde på politikerne, og man kan skylde på andre ting uten å gå i detaljer på det. Men det er realiteten. Vi er ikke egentlig så fattig som mange tar. Hverken tusen år veldig steg, for å si det sånn. Flott, takk skal du ha, Ingvald Sørensen. Jeg oppfattet det sånn at det var ikke noe spørsmål direkte til noen. Så da sender vi mikrofonen bort over rekken til Aslak Finnvik. Før han, fra flott. Jeg har replikket fra Tugegård. Det at jeg ville at vi skulle bli et sånt Salten kommune, det har litt med at vi har mye felles. Vi har kraft felles, vi har E6 felles, og vi har i de fjellene, vi har sånne ting som vi kan utnytte for oss. Ikke kraft felles. Vi har gjort kraft felles med Sørfold og med Fauske og med Salten, så vidt jeg vet. Ikke det, ok. Da sier jeg vær så god, Aslak Finnvik. Ja, jeg har ikke tenkt å gå inn på demokratiet her, hvor mange representanter vi får og sånt og videre. Jeg merker meg at det var snakk om at kommunene skulle bli en generalistkommune, hvor man skal klare alle tjenestene selv. Med det utgangspunktet så tror jeg det at Hammarøy blir veldig tynn alene. Og jeg skulle håpe at vi fikk Steigen og alle tyskere med oss på å være en administrativ region. Faktisk, for å få til et godt samarbeid innenfor helse, samhandlingsreform, kanskje andre kommunale tjenester, sånn som barnevernstjeneste og landbruk, litt av hvert, at vi bør se på et alternativ med hele Salten med Bodø som sentrum, sånn som Steigen har vært og gjort. Hvis Steigen går til Bodø, og Tysfjord går nordover, hvem skal vi samarbeide med da? Vi vil få problemer med en troverdig legevakt, med det kostnadsnivået vi har i dag. Takk. Vil du ha noen kommentarer fra politikerne, Aslak, eller var det? Ja, gjerne. Ja. Hvorfor ikke det både alternativet er med her, og at det går til Indre Salten? Ja. Hvem vil svare på det? Det er benken her borte. Ordfører, tar du ballen? Du er bare prøvd. Ja, bra vits, bra vits. Som sagt, det kan være flere som kan svare på det, men da må jeg nær sagt ta det litt fra rett ståsted. Jeg kunne tenkt meg at det var et alternativ vi også har på stemmeover, men kommunestyret har vurdert det i desember og ikke ønsket det alternativet. Så der står noen saker. Jeg ser jo problemstillingen i forhold til at vi har jo etablert over noen år en del interkommunalt samarbeid med Tysfjord, Hammarøy og Steigen. Og hvis det fragmenteres det, og Tysfjord og Nordover,
så är det en del av de etablerade tingene som vi som när sagt löser självt eller de stora utmaningar, kostnadsposter för man uppnår inte de de vinster man har haft lokalt i Norrköping och gör det till nästa. Och det är ju en fara för detta område att då försvinner egentligen alla de arbetsplatser, några till söröver till Bode och några norröver till Narvik och i ett nytt alternativ. Må kanske något till Fölske för att det blir försvått lokalt här. Så det är någon utfordring som jag har någon tankar runt i hvert fall, akkurat i den anställningen där. Men när det är sagt så tänker jag också i förhåll till det inre saknalternativet. När vi när jag behandlade i arbetsgruppen efter kommunstyret så var vi nog så konkret med en del ting i förhåll till det med lokal styrings rätt i förhåll till som kommunedelsutvak. Och då vill vi gå när sagt i för att få mer kött på den intentionsavtalen så önskar man att de här utvalen har en delegerad myndighet innanför områden som ekonomi, kött, myndighetsutövelse, saker, rätte planen och byggningsloven och finna sektorövergripande lösningar inför utvalets geografiska ansvar på näringsutveckling, kultur, bolust och pressvikt. Så att man har en lokal styrings alltså ett lokalt styring på en del och att det måste väljas egentligen en nästledare måste vara medlem av kommunstyret för att sätta i det kommundelsutvalet och att kommundelsutvalet var sammansatt av politiker alltså ifrån området. Så vi har gjort några tankar, speciellt i förhåll till demokratiprocessen i förhåll till ett sådant inre saknalternativ. Jag vill bara, det kan vara greit att vi kom fram i detta möte, att vi är upptatta speciellt av demokratiprocessen i förhåll till lokal styrings möjlighet också i ett inre saknalternativ. Och det är ju tänkt som man måste ta med sig. Men nu är det lite mer utöver det som Arslan spår om. Men jag tänkte det var lite viktigt att få den informationen fram. Ja, bara som en slutförtryck. Alltså, det är så för mig i en stor kommun så har vi kanske att få till en fälles administrativ region i Norrköping i någonlunda sammanlängbar med den vi har idag som ett bydelsutvalg. Och då kunde vi behålla det tjänstan som är naturligt att ha i rimlig närhet till folk. Jag är väldigt rädd för att bli fragmenterat hela grejen och så slid folket med tjänstetillbuden med det tillbudet som är ett alternativ idag. Tack. Då hade varorförd bett om att få kommentera det första spörsmålet och följ säkert upp det nästa du har också. Jag vet inte som det var så vanligt. Vi lägger norska till kosten och synspunkter som kommer fram här. Men utifrån mitt ståsted så är det allt för få människor här. Vi trenger fler folk, vi trenger fler arbetsplatser. Och reformen har lagt upp till en effektivisering. Vi har sett nu att 10 miljoner kan vi spara på att gå på inre alternativ. Det är administrativa arbetsplatser som vi tar ifrån oss. Ringvittningar runt det vet vi. Det är alltid det samma. Vill vi ta mer in i egenskatt i Hammerer? Och hur är det med egenskapsskatten runt omkring? Ska vi ha den reellt? Det är inte alla kommuner som tar in egenskatt. Också vårdens resurser blir delt på flera. Och vi driver faktiskt, vi har ganska stora utgifter per inbyggare på enkla områden. Vi blir satt under ett press. Det som jag också har satt och tänkte på, det var det som vårdens rådman sa. Vi har faktiskt levere kvalitet. Vi har god bemanning og kompetanse. Vi har noen utfordringer. Vi har knyttet økonomi, men blir økonomien bedre,
Det er snakk om at du har en overgangsstrøm på 10 millioner. Er det det? Hvis vi ikke kan ha eiendomsskatt mot rent sammenlignbart. Så er det snakk om kapasitet og vekstkraft i forhold til nye oppgaver. Det er mulig å ikke klare det med det folketallet vi har. Men hadde vi klart oss sammen, og jeg synes det er veldig trist og veldig demotiverende at ikke Nordsjælland kan stå sammen. For det hadde vi klart kanskje å skape en styrke i forhold til å også få tilført noen arbeidsplasser. Så jeg synes dette er veldig deprimerende. Ser ikke at det her veien at vi lager oss store kommuner, at det gjør at vi blir flere mennesker her. Vi blir ikke det. Men hvis målet er å drive effektivt og hvis det er seg målet, så kan man organisere seg sånn som man vil. Nordland fylkeskommune er utfordrende på regionreformen. De sier at geografi gjør at Nordland må bestå som sted. Det kan ikke være en helt nordnorsk fylkeskommune. Fordi geografi er. Men de er faktisk kortere fra Bodø til Tromsø enn de fra Hammerøy til Bodø. For det har med kommunikasjoner her. Og i det øyeblikket at du begynner å pendle, som jeg har gjort, da skal du se fylkeskommunens, hvem er det som er representert på fylket fra dette området? Er det noen fra Ballandet? Nei. Er det noen fra Tysfjord? Nei. Er det noen fra Seil? Nei. Du må jo aldri fra Hammerøy, akkurat nå. Og det kan jo, du må ha ganske mye stavhet i det for å kjøre alle de milene. For å være avskåret, for å ta en telefon og høre på nyhetene og få på de strekningene som vi kjører. Det er også noe å si. Utnyttes av tiden. Så i det øyeblikket, nå er jeg med, nå er vi kanskje langt over det som det burde gjort, men i det øyeblikket at vi skal få dette til å fungere, så er det jo snakk om at vi skal bo der vi bor. Og da må det noen andre kriterier til. Ja, takk til Maja Valle. Nå har det kommet nok så mange på lista mi her, så det dummer at jeg klarer å holde tunga i rett munn. Da har vi neste på lista mi, det er han representanten for Salten Brønn her i dag. Det er han Sten Borten Sandnes. Kan han få mikrofon? Jeg er vel ikke representant for Salten Brønn i her sammenhengen, men jeg jobber der, ja. Mitt spørsmål er egentlig, kan panelet gi en kort redegjørelse for hvorfor man gjør bort i denne Storsalten-alternativet så tidlig? Så en kort redegjørelse. Jeg tenker at har Steget sett noe som Hammerøy ikke har sett, eller motsatt, i forhold til å inngå et samarbeid med en stor, eller i hvert fall med Bodø kommune, for å si det sånn? Jeg vet jo om jeg er beredt til å ta akkurat hvorfor vi gikk bort. Da må jeg bare si det at det var ikke et vedtak i kommunestyret for å ta det ned. Så det er fra mitt ståsted. Jeg har sagt tidligere, fra mitt ståsted så mener jeg at det burde vært et av alternativene. Altså at man kunne bli to hester for å se det sånn. Ja, men jeg vet ikke om det er noen som vil se noe mer. Det er kommunestyret som har gjort det i beslutning. Vil de ha et kort svar? Kan jeg se? Er det veldig dumt? Altså, vårt utgangspunkt var at dersom det skulle bli en stor Salten kommune, en kjempestor Salten, så måtte det gjøres noe med regionnivået samtidig. Så måtte du få tilført oppgaver basert på å ha noe for seg. Ifra fylkesnivå. Da var det for kort nok. Ja. Jeg vil kaste råd i bunn i forhold til utredningene som var lagt fram ifra altså, den modellen. Kommunestyret måtte jo ha den diskusjonen, tenker jeg, og noen for og mot. Jeg kan prøve å svare på det.
Det saken kom jo opp rett etter konstitueringen i oktober, og den oppsummeringsrapporten kom jo i september. Og det som kanskje var hovedargumentet er jo usikkerheten i forhold til demokrati, i forhold til hvordan man kan påverke. Vi har da heller ikke fått utredninger fra rådmannen i forhold til noe alternativet. Vi var litt tunge til å nær sagt gjøre noen beslutninger i forhold til det indre saltenalternativet som lå på bordet. Vi måtte gjøre noen beslutninger før jul, for i hele tatt være med noen plasser. Og i den debatten så kom jo det klart fram at man ønsket i utgangspunktet et Nordsjakten-alternativ. Men det var ikke et alternativ, og så Sarten var man såpass usikker på i forhold til det som lå i utredningen, og at man følte at man var så langt unna sentrum, at det ønsker man ikke, men at man kunne følge et indre alternativ som et alternativ. Jeg vil tro at, sånn som jeg husker det, så er jo mye det som går på demokrati og faren før å møste arbeidsplassen, som var hovedargumentasjon i kommunestyret. Samt det som Omai var inne i forhold til det. Det var ikke kommet tydelig fram nå, hva slags oppgaver som kommunene skal ha i fremtiden og så vidt. Og samtidig det med regioninndelingen var heller ikke klart. Så det er mange puslebiter som nærmest har flyttet litt, men når man tenker litt sånn høyt, så er det jo en krevende øvelse å se i glasskula og spå om fremtiden. Så det blir jo litt i forhold til hva man tror om fremtiden, i forhold til både økonomiske rammer for kommunene, i forhold til nærmest trua på at man kan bli hørt i fremtiden, eller trua på at man ikke blir hørt hvis man avstander blir lang. Så det er mange sånne følelsesmessige tanker rundt hva man tror om fremtiden. Og så kan man jo se litt i, så det blir jo litt individuelt i forhold til sånne ting. Jeg tror ikke det er et basissvar på noen ting i denne sammenhengen. Ja, takk. Jeg sniker meg til et oppfølgingsspørsmål her fra Sten Morten. Jeg vil bare følge. Okay. I tillegg til det som blir nevnt her, så er det jo uavklart det her med arbeidsgiverreglet. Det blir noe enda verre å få næringen til å etablere seg i utkanten hvis vi øker arbeidsgiveravgiften til 7,9 fra 5,1. Det utgjør ganske mye også for en kommune, men den er jo uavklart. Hei. Jeg snikker meg til et oppfølgingsspørsmål her. Når vi har de her dialogmøtene som vi har nå med innbyggerne, og vi ser at ting rundt oss endrer seg hele tiden, er det mulighet for at man endrer si, alternativet når man skal stemme nå, eller er man for sent? Om man går til valg på det alternativet som finnes allerede? Eller hvis det skulle skje ting nå som gjør det at nei, vi burde ha hatt et alternativ til, er det teknisk mulig, eller er vi for sent ute? Jeg ser ikke noen som hva det alternativet skulle være hvis det gikk. Altså Storsjarten er jo ikke et alternativ, men å gå mot Bodø vil jo være et alternativ, men jeg tror vi er, det vil være veldig vanskelig akkurat i og med at intensjonsavtalen er underskrevet. Så de der togene opplever mer eller mindre godt i dag. Men det ser vi jo at andre kommuner inngår flere intensjonsavtaler. Ja.
Men det är ju lite av pengen med detta möte, det är ju också att få fram någon signaler från befolkningen så att det blir en politisk debatt. Det är meningen från folket vi vill ha in nu för att ta med oss i det vidare arbetet. Så vi noterar ju alla inspel. Vi har ju de som refererar på detta möte. Flott, tack till ordförande igen. Då är nästa på lista Åslaug Solem. Jag kommer sända mikrofon till henne. Jag har väl lust att säga att meningen från folket uppfattar är som en politisk debatt. Så det hoppas jag att vi kan ha en politisk debatt här för att göra mening. Jag har sett på det här intentionsavtalen. Och hvis jag vill ha signaler på den så ska jag få det. Hovedmålet for den nye kommunen synes jeg, eller altså hele det dokumentet er for å bruke det å gifte seg, så synes jeg at det her er for tykt å gifte seg på. Jeg ville hatt en mye større sikkerhet for å bestå som den jeg var, altså at Hammarøy kommune skal få lov å bestå, ikke Hammarøy kommune, men Hammarøys befolkning skal få lov å fortsette å bo her, ha de tjenestetilbudene som vi skal ha, og så videre. Det var sagt at man skal opprettholde bosetting i hele kommunen, men det som står det at vi skal yte kvalitet og gode tjenester for alle innbyggerne i hele kommunen. Tjenestetilbudet, særskilt direkte tjenester til brukerne, skal legges nært til hvor innbyggerne bor, og det skal legges stor vekt på faglighet og kapasitet, og gjøres bedre i stand til å håndtere nye oppgaver. Det er det som står. Det står ikke at vi skal opprettholde det som vi har per i dag. Jeg er ganske redd for at det kan bli ganske store forandringer. Og vi vet hvordan det er å drive en liten kommune. Vi vet at vi må av og til slappe på en del ting. Og vi vet at det er store diskusjoner når vi er nødt til å skjære ned. De diskusjonene kommer ikke til å bli mindre. Og hvis vi skal ha et bydelsutvalg sammen med Steigen, Tysfjord og Hammarøy, så må vi jo ta de diskusjonene som vi har innad uansett i en større kommune også. Det var noe for så vidt i forhold til en Salten kommune, en stor kommune som en Aslak sa. Det som jeg ser som er bra her, og som er konkret, for at her er veldig lite konkret, en utvikling av den videregående skolen, Saltdal, Fauske og Hammarøy, anses som viktig for å beholde kommunens ungdommer. Jeg synes jo fortsatt at det er litt svagt. Altså, vi må ha som intensjon skal jo være at de kommunene skal bestå. De skal ikke bare være viktige. Så gjerne gjør hele dokumentet mye fastere i fesken enn det der. Beredskapsplanlegging står også, det er også bra. Det sies at vi har et stort potensial for videreutvikling i næring, havbruk og mineraler i en stor kommune. Ja, men det har vi faktisk i Hammarøy også, om vi består som egen kommune. Opplevelsesbasert reiseliv har en sentral rolle i den nye kommunen. Ja, det har vi faktisk i Hammarøy per i dag. Samferdsel står det en del om. Bra, men der må dere få med jernbane gjennom eller videre nordover fra Fauske. Også til den, det er flere som har snakket om den politiske delen her. Altså demokrati. Der tenker jeg at man må sikre gjennom den modellen man legger opp til, så tenker jeg at man må sikre geografisk, en geografisk representasjon på et eller annet vis. Og med det som står her per i dag, så er ikke det sikret. Administrativ styring, der står det at det skal utredes, funksjonene skal utredes med målsetting om kompetansearbeidsplasser i hele den nye kommunen. Det er for så vidt bra. Men så står det også at det med innenkelte samarbeid vil være naturlig å videreføre uansett kommunestruktur. Det er flere som har snakket om det at det blir vanskelig å stå lenge. Jeg tror at man finner eventuelt nye måter å samarbeide på.
Og vi skal ikke la oss skremme ut av at andre inngår samarbeid, og at vi vet hva som skjer rundt oss. Det er et dårlig utgangspunkt for å inngå et ekteskap. Det står også at samarbeid oppløses og etableres på nytt. Jeg stiller meg litt spørsmål om hva alle denne omorganiseringen som staten har sagt at vi skal igjennom. Jeg lurer på hva kommer det til å koste? Var det ikke kanskje bedre at vi fikk stå som egne kommuner, og de som ønsket å gifte seg med noen andre, kunne faktisk gjøre det? Jeg synes ikke vi skal hoppe fordi noen andre sier at vi skal hoppe. Jeg synes heller ikke vi skal hoppe fordi vi er redd og usikre på hva fremtiden blir. Hvis vi skal hoppe, så skal vi gjøre det for at vi vil, og for at vi tror på det. Ja, takk til Åsbjørg Solheim. Ordføreren vil kommentere det du sa. Jeg synes det er kjempeflott at vi får innspill, og det er jo derfor vi har møte i dag. Så vi tar sånne ting med oss. Men det har vært brukt flere ganger i terminologien om ekteskap og giftelse. Og når man skal inngå et giftemål, så må man jo også ha tillit til hverandre. Det er jo nesten forutsetninger i forhold til også en intensjonsavtale. Så vil jo det være med på at man har litt tillit til hverandre, og at det er forbundet med at her må man ta og gjøre litt grann underveis. Så vi suger jo til oss mest mulig innspill, og så blir det jo en forhandlingssituasjon til hva man greier å få med inn i det videre samarbeidet. Men som sagt, det er en intensjonsavtale. En intensjonsavtale går jo på at man har intensjon om å gjennomføre noe. Og en sånn prosess best så skulle bli at man skal gå videre med intensjonsavtalen. Så er det sånn at det skal nevnes opp i fellesnevn som består av representanter fra hver enkel kommune, og de skal forhandle fram detaljene i en endelig avtale om plassering og de ulike elementene i forhold til en sånn avtale. Så det skal man gjøre i løpet av en toårsperiode, så det er ganske, det er ikke så rett frem at man bare skriver en avtale, og så er man i hav. Så, for å få fram et intensjonsgrunnlag, så startet man ganske rundt, men man må få, det var det som var grunnlaget når man skrev avtalen, at man skulle ha en reell behandling i kommunestyret med innspill fra kommunene, altså at politikerne fra de enkelte kommunene reelt kunne påvirke en videre forhandling i intensjonsavtalen. Og samtidig at man har folkemøter som man tok med i innspill. Så det var litt i forhold til det med demokrati. Men det var bakgrunnen for det. Men jeg tenkte det var greit å se. Ja. Hva synes du om det var replikk, eller var det et nytt spørsmål? Ja. Jeg så på det med den fellesnemnda. Og det som står om det, det synes jeg så greit ut, men fellesnemnda skal ha et utgangspunkt, og det utgangspunktet er den intensjonsavtalen som ligger her per i dag, så vidt jeg forstår, og i hvert fall er det det vi skal stemme over, den vi gjør. Og det dokumentet bør være fastere og mer konkret, og si noe mer om hvordan utviklingen i Hammarøy skal være fremover, enten vi blir, eller hvis vi skal være en del av Storkommunen. Det var klar melding til de som skal styre der videre. Og da sender vi mikrofonen over til Geir Winther på ytterst til høyre for meg og til venstre for Åsløg. Neste er Geir Winther, Stein Hilling. Skulle du ikke ha ordet, Geir Winther? Jo, men du sa at han skulle ha ordet. Nei, det var etter deg. Ja. Takk. Det er en fordel av kort vei når man trenger hjelp til noe. Og jeg har jo mer tro på at man prøve å ta vare på den kompetansen man har i kommunen, sånn at innbyggerne har kort vei når de har behov for hjelp til et eller annet, og ikke det må sette seg i bilen eller i bussen og dra til Følske.
intet stygt sagt om Fauske. Jeg tror at det her med å ha kort vei for innbyggere til både politikere og til fagkompetanse som vi har i kommunen, at det er veldig viktig. Og jeg har jo, jeg klarer ikke få matematikken til å gå opp i det her med at man skal altså spare inn en 8-10 millioner for at man skal da få færre folk til å jobbe i kommunen, samtidig som man skal få flere til å jobbe i kommunen. Jeg får ikke det der til å stemme. Så det er jo meg valde, jeg får ikke det der til å gå opp. Yrke og få flere arbeidsplasser, samtidig som du skal legge ned. Det, jeg får det ikke ned. Unnskyld. Da lar vi jo meg valde svaret. Geir, nå skjønte jeg ikke det. Jeg sier det at i denne intensjonsavtalen og sånn, og opplegget med Indre Salten, det betyr en effektivisering på 10 millioner, og det betyr færre arbeidsplasser. Det var det jeg sa. Og, men hvis du hadde til større samarbeid i Nordsalten, så har du kanskje kunnet styrke det grunnlaget som er å få tilført nye oppgaver som regjeringen sier. Men det vet man jo ikke, selvfølgelig. Ja, var det så klart? Forstod du det? Ja. Da fikk vi avklart det, og da er neste Sten Hylling. Kan vi sende mikrofonen opp til... Han har fått den allerede, flott. Det er flott. Nei, jeg kunne jo ha sagt mye det samme som de andre, men jeg må jo referere til Åslund. Hun hadde jo mange gode argumenter, så dette er riktig full. Men jeg vil ikke slippe helt det her at løpet er kjøpt, så det er bare to alternativ. Vi sitter her nå, og det er jo flott, men det er jo alt for sent. Fortsatt på demokrati, vi har vært politikere, men å komme med en sånn debatt i 14 dager vi skal ha avstemning, og så sier jeg at det er to alternativ, det er jo helt håpløst. Jeg må referere, det har jo diskutert Salten kommune og Harstad nevnte, og han Ingvald sier at det er ikke noe å diskutere om Nordsalten, for du kan ikke ta oss og gifte hvis det ikke er noen som vil gifte seg med deg. Men det er jo akkurat det som skjer, det er jo tvangsekteskap. Vi har to alternativ, null eller Indre Salten. Jeg er ikke interessert i noen av dem, jeg er interessert i Nordsalten. Og det er jo faktisk likens i de andre kommuner. Noen går på benkeforslag i en kommune som er lik på siden der. Og da blir det altså ikke folkeavstemning. Og i Steigen, det er ikke noen folkeavstemninger heller. Hvis de hadde alternativ til Nordsalten, så kan jeg nesten garantere at det blir veldig close race på at de har nått frem at de vil ha Nordsalten i steg nå, så spør befolkningen. Så det var ikke et spørsmål, men jeg ville vurdere om det går an å se muligheter for å diskutere Nordsalten også som et alternativ når vi skal stemme. Takk. Det var en ny bekreftelse på at det er flere som ønsker alternativet Nordsalten. Det er ikke noe å kommentere forløpig. Vi lar mikrofonen gå videre til ho Elin Eisvik, og etter ho den Thor Valle. Jeg hadde egentlig tenkt at jeg ikke skulle si noe som helst. Jeg klarte ikke å la være. Det må jo ikke være noen tvil om at det er en effektiviseringsreform. Myndighetene er sentralt har satt i gang. Så alt annet er jo et bedrag. Så er det veldig mange myter i denne debatten, den store debatten. Og det at Norge har så mange kommuner, og at de er så små. Gjennomsnittlig kommunestørrelse i EU, som vi gjerne vil se til, er 5530 innbyggere. I Norge er det 11022. Og så tenker jeg at, ja, er det rett, eller er det ikke rett, er det effektivt, eller er det ikke effektivt? Det skal ikke jeg egentlig svare på, for det er noen andre som skal svare på det, men jeg tror jo at vi må være nøye med å tenke hva slags land Norge er, hvordan geografien vår ser ut, at det faktisk er forskjell på å organisere en kommune rundt
Oslofjorden på en kommune her vi bor. Avstandsulempene har flere vært inne på. Men jeg har egentlig tre poeng. Det ene var denne effektiviseringsreformen, altså alle mytene rundt at vi er så forferdelig ineffektive. Så har jeg et spørsmål, og det til den politiske ledelsen. Har man hatt kontakt med fylkesmannen i forhold til å diskutere hva som skjer hvis ingenting skjer? For eksempel i Nordsjøen. For det som skjer nå, det at for eksempel de tre kommunene i Nordsjøen spriker i alle retninger. Har man startet den dialogen? For det kan jo tenkes at det er fylkesmannen som må spille en rolle her, en politisk rolle i vårt område. Jeg vet ikke. Det er et spørsmål. Og så har jeg en utfordring til kanskje den politiske ledelsen, og det er sett inn de skarpeste knivene i Hammarøy-skuffen når det kommer til forhandlinger rundt bordet, dersom man skal slå seg sammen med det. Sånn at man sikrer de kompetansearbeidsplassene og den bredden i de arbeidsplassene man faktisk kan ha i vårt område. For det er en styrke ved vårt lille samfunn til at vi har mange forskjellige arbeidsplasser. Og jeg tror det er et utviklingspotensial i fremtiden, det at vi fortsetter å se det som det potensialet som kan gi oss nyvekst i offentlig og privat sektor. La kreative folk slippe til, og la kreative folk flytte hit og ha med seg partnere som er ditt eller datt og jobber her eller der. Men man får det. Og da må man ikke nedarmanne alle rådhusene, tror jeg. Det tror jeg ikke er lurt. Da tror jeg at man kan fortsette å bygge attraktive, bærekraftige, interessante lokalsamfunn, som for eksempel Russ 2016 kan komme tilbake til om en dag. Ja, det var direkte spørsmål til politisk ledelse fra en forhåndværende kommuneadministrator med lang erfaring. Ordfører, vær så god. Ja, vi har jo hatt fylkesmannen i kommunestyret, og vi har jo også hatt fylkesmannen til stede under det første møte vi har i forhold til jobb med intensjonsavtalen for denne saken. De har kanskje vært ganske tydelige på at de vil ikke blande seg inn i prosessen nå frem til at kommunestyrene gjør sine valg. Men de har også vært ganske tydelige på at utifra de valgene kommunestyrene gjør, så vil de gjøre sine egne vurderinger i rommet fra 1. juli til 1. september, eller 1. oktober. Og det er basert på de prosessene som har vært i kommunen, og det er basert på egne vurderinger i forhold til, jeg var inne på, i forhold til tilsyn, i forhold til en del sånne ting. Så skal de gi en tilrådning til. Så vi har hatt dialogen med fylkesmannen. Fylkesmannen har vært tydelig på at de ønsker til å bidra i den diskusjonen nå. Men derfor har vi i hvert fall, jeg tror jeg kan prate for hele gruppa, at vi har vært ganske tydelige på at vi i saksgrunnlaget og i det kommunestyrevedtaket vi gjorde i desember, så flagget vi Nordsjøen som det alternative vi ønsket. Og det ligger som en basis i det utredningsarbeid, og det vil også ligge som en basis i det vi sendte fylkesmannen, uavhengig av hva vi kommer til å beslutte i juni, så ligger det i saksgrunnlaget. For at fylkesmannen vil ha hele prosessen, og det vil jo være saksdokumentet som legges frem til kommunestyret, så her vil jo prosessen også være beskrevet og de ulike vedtakene underveis. Så jeg tror vi varetar egentlig en del av de elementene i så måte. Og så tenker jeg også i forhold til det her med forhandling, og sånn ser jeg, altså vi har jo Knut Hamsun videregående skole, vi har Hamsun-senter, vi har noen flaggsaker der som vi har ganske tydelig i Hammarøy, som vi fortsatt kjemper med. Men når det
det har vært snakk om besparelser, så har det jo vært diskutert at man får besparelser, men det er jo sånn at sparer man noen kroner, så er jo den kommunale økonomien sånn at man skal jo ikke gå med overskudd, altså pengene brukes jo, og da kan man jo bruke det til kvalitetsøkning, eller man kan bruke det til altså økt bemanning av enkelte områder hvor man ønsker å styrke. Men det som har vært, var sentralt i forhandlingen i forhold til at kommune, altså de etablerte kommunesentrene i en ny kommune, altså det som er i dag kommunesenter i enkelte kommuner, skulle man ha et utvidet servicetak blant annet, men også at man la til fellesfunksjoner desentralisert. Altså, ta for eksempel økonomi, kan man legge på kommunehuset i Hamarøya før den nye kommunen. Altså, det var det like som en føring at man desentraliserer en del av administrative oppgaver for fellesskapet. Det ligger som noen føring. Ja. Vet du, jeg kan se noe mer nå. Ja. Da var neste Thor Valle. Og etter det så har du hun, jeg sier Lindbakke enda, men det var, hva du sa du heter det nå? Leifstater. Ja. Leifstater. Da skal jeg huske det. Er det lyd, ja, nå? Grønt lys. Nei, jeg rakk på henne i stedet når vi snakket om Storsalten, og vi vet jo at det har vært avholdt i det tre Salten-ting. Hvor dere kommunestyrene i alle de ni medlemmerne i Salten-regionen var til stede, og det er mange temaer var diskutert. Det førte kanskje at vi var jo en lokant der også, det har vi alltid vært. Og hele prosessen med denne reformen har jo lært av regionrådet har hatt, og det har vært påpekt i kommunestyret, at vi følte lite eierskap til det som pågikk i regionrådet, og at prosessen liksom peket veldig mot et storsalt med Bodø som en slags sentrum i dette, og det hos meg så var det en litt negativ reaksjon. Vi er i en utkant, det var nevnt kommunedelsutvalg i Hamarøy. Det er jo sånn at politikk, det dreier seg om makt, det dreier seg om penger. Og denne reformen her, den har jo, ja, man kaller det modernisering, kanskje noe, og snakker mye om nye oppgaver, men ingen har satt navn på det. Jeg vil si at jeg har hatt forventning til at i en kommunereform, så skulle vi i Nordsjælten komme bedre ut enn vi gjør i dag. Ja, mange ganger utfordret fylkeskommunen på Nordsjælten kanskje burde tegnes tydeligere som en egen region. Her er god plass, her er masse ressurser. Det kan bo mange flere mennesker her. Så gå inn i en reform nå hvor vi ytterligere skal på en måte avfolkes og sentraliseres, det synes jeg blir helt galt. Og jeg vet ikke disse datoene som er satt, hva det de vil innebære av på en måte, hvordan de vil ramme oss hvis vi på en måte oversitter dem uten å ha valgt enten man kaller det tvangsekteskap eller en sånn stor familie med Bodø. Det er veldig beklagelig at prosessen har utviklet seg sånn at det vi hadde sammen felles i Nordsjælten, ja, nærmest at Nordsjælten kraftnav og linjenettet til Nordsjælten kraftnav, at det har gjort at vi går hver vår vei. Det er det som er det aller verste i denne prosessen. Og jeg føler at det er kanskje behov for å ta en ny samtale i et slags STH-utvalg. Men vi fører det etter. Dette kan ikke være så definitivt som man fremstiller. Ja, da var det spørsmål fra Thor Valle. Hva betyr de datoene her? Kan vi oversitte datoene her? Hva slags konsekvens vil det få? Er det noen som vet det, ja, de politikerne der fremme? Oversette datoene i forhold til, altså, jeg tenker jo, nå har vi jo, vi prøver å få ut informasjon og få en dialog og innspill i dag og i morgen.
de alternativene man har. Da har man faktisk en måte å signalisere på i rådgivende avstemning, det er å stemme langt. For da ønsker man kommunen å fortsette, så stemmer man jo på null alternativ, og går man på indre sakten, så stemmer man på det, og stemmer man langt, så ønsker man faktisk noe annet. Man ønsker ikke å fortsette som før, men man ønsker et alternativ som ikke finnes. Det kan være en måte å tolke blant på. Når det gjelder datoen 1. juli, kommunestyret vil jo gjøre sine vedtak i juni. Og hva det blir, det kan jo ikke forutse. Men skulle det være sånn at vi står som egen kommune, så har vi gjort noe valg, og datoen 1. juli er jo sånn. I utgangspunktet endelig i forhold til å gjøre de bestemmelsene. Men det er jo ikke noe i veien for at man tar opp tråden hvis det skulle være sånn at Steigen sa at de skal bestå, Tyskland skal bestå, Hammarøy består, så vil jo, jeg vil jo tro at det vil være veldig fornuftig å sette seg ned rundt bordet igjen og diskutere hva vi gjør nå. Det har vi for så vidt diskutert i STH-utvalget i siste møte, at uavhengig av det som blir vedtatt i de enkelte kommunestyrene i juni, så må vi sette oss ned for å se på de interkommunale løsningene, eller så må vi se på hva gjør vi nå. Det var mange åpne spørsmål. Takk. Nå ser jeg på klokka, og blir det 8:30, og vi må jo prøve å bli avrundet denne kvelden her, så det ikke blir for lang for alle. Men jeg har tre på lista nå, og de som ønsker å si noe, be om ordet her, jeg har Leif Statter, og Ingvald Sørensen og Liv Edvardsen på lista. Og de som ønsker å så og stille spørsmål i kveld, de må tegne seg under neste innlegg her. Da har jeg en til. Svein Skarvik. Ja. Da, vær så god, Leif Stater. Ja, jeg tror det er forholdsvis naivt hvis vi tror det noe annet enn at det kom til å gå tapt arbeidsplasser i Hammarøy. Hvis vi slår oss sammen med i en sånn sentralisert storkommune med, om det først eller om det, det spiller for så vidt ikke så veldig stor rolle. Selv om et sånt kommunestyre blir utvidet, en sånn kommune så vil vi fremdeles ha de samme forholdstallene som han gav ikke snakket om. Forholdstallene blir like da. Mai forteller hvordan det er fylkestinget. Kan vi tenke oss hvordan det blir? Og det er naturlig. Også vil jeg bytte gårde an og ha sånn som vi gjør i stortingsvalg, at vi har sånn forholdstall når det er kommunevalg. Det tror jeg går, rett og slett, selv om vi kunne huske oss av det. Så der er vi på en minus når det gjelder demokrati. Altså, vi blir ikke hørt, rett og slett. Hvis ikke vi har noe som er viktig, som noen vil ha tak i, kanskje blir det hørt. En annen ting så tror jeg det er at alt legges opp til at innen en viss tid så vil en del penger forsvinne og alt mulig sånt, ikke sant? 10 år, vet du det? Hva snakker om 10 år? Stemmer det om 10 år? 15 år, ja. Om 15 år! Ja, her lager det altså ikke til oss selv hvis vi kommer opp til skjes år og alder, tenker jeg seg, men det er for dem som kommer etter oss, ikke sant? Om 15 år! Så blir det jo forsvinnet, eller det er det som blir ekstra. Hva som skjer da? Jo, da er det økonomien, og bare økonomien som teller. Så det blir det helt annet ting. Jeg er opptatt av demokratiet. Jeg er opptatt av at folk skal bli hørt, og jeg er opptatt av at det er best mulig. Jeg synes for eksempel det at kommunestyrevedtak i Hammarøy, det dere har funnet ut at vi ikke skal stemme på noensinne alternativ, uansett hva slags grunn dere har, jeg er ikke enig i grunnen jeg. Det er veldig dumt, og det er små dumt mål, det kommunestyrevedtaket. Og grunnen til at det er dumt,
Hvis dere først spør om hva folk mener, så må folk få lov til å så si meningen sin. Sånn? Nå får dere litt vite hvem som vil gå inn for en Nordsjælland kommune. Hva andre mener om det, det jo deres sak. Men jeg mener det at befolkningen her må få lov til å si at de går inn for en Nordsjælland kommune. Og hvorfor kan vi gå inn for en Nordsjælland kommune? Selvfølgelig fordi at vi allerede har en god del samarbeid. Men kommunene er så veldig forskjellige i styrke, sånn at det blir rett og slett, når det gjelder befolkningsmessig, så blir det mye mer demokratisk også. Så det grunnlaget for det, så det vil gå mye greier, tror jeg. Når det gjelder for eksempel det som skjedde i Tysfjord, så altså ikke siste ting sagt i den saken der, for jeg vet jo det at der det såpass store konflikter, og enda verre etter siste kommunestyremøte, så sitt ord er ikke sagt. For de starter jo prosess med fylkesmannen nå. For de vil jo ikke være med, lenger veldig stor del av befolkningen på Vestia vil dele kommunen. De vil høre med til det som de skal høre med til. Og det har jo mange årsaker, men først og fremst at fjorden skiller folk. Ja. Takk skal du ha. Det var klar melding til politikeren her. Da har jeg satt strek på min liste, og på lista står nu igjen han Ingvald Sørensen som neste, deretter hun Liv Edvardsen, så han Svein Skarvik, og til slutt han Karl-Erik Berntsen. Ja, det tror jeg var akkurat. Ja, ok. Da har vi jo. Ta på meg brillene til. Jeg er helt enig om hans del, vi er kommet alt for sent i gang, og det er nesten frukt å ta avgjørelse på et sånt kort akkurat det. Nå skal ikke ordføreren lastes for det, men det er mulig hvis det forrige kommunestyret har vært med ben i nesten, så kunne de ha sagt det, tross regionrådet, at vi vil ha en debatt i gang. Vi fikk det, det var alt for ikke. Dette med intensjonsavtale, det er jo en avtale om å prøve å få til, men det er jo ikke noe å si spille ihop og sånt. Og så er det dette med at de vil ha mer flere alternativ. Altså, hvis, vi må være klare, det er kommunestyret som må gjøre denne beslutningen. Hvor ille han er venn er, så er det kommunestyret som får på å gjøre det. Og hvis vi har fem alternativer, hvis vi stemte dem, og de var så spredt for det, hvordan det verden skulle kommunestyret gjøre det? Så jeg synes ikke at norske steder eller tyskere vil være med, så jeg synes ikke vi kan begynne å stemme over det. Og kommunestyret har jo også sagt at de vil ikke ha Storsjælland. Så det er så, jeg er glad over at det er mange som vil ha det, og det hadde det vært tidligere også. Så det er til penger, det gir makt. Det er ikke tvil. Og det er en politisk beslutning i dag, uansett hva det blir, så vet vi det, at det kan bli forandret. En intensjonsavtale, en nedfelt avtale. Det er ikke noe som vi har sikkert i det politiske landskapet som vi har i Norge i dag. Dessverre så kan hvor gode intensjonene og hvor gode avtaler man får, så vet man ikke hvordan dette vil bli i 5 år eller 10 år. For det er flertallet som bestemt. Sånn er det. Ja. Jeg har et eneste håp, og jeg har en tro, og vi har en veldig mye tro her. Vi vet ikke så mye med det til. Jeg tror det at det blir såpass mange små kommuner i dette landet som sier nei, et stemt for noen alternativ, at det blir så at den politikeren på Stortinget i ansiktet, uansett hva fargerne har, som vil gjøre det ulevelig for disse små kommunene og trenger dem inn i noe stort. Takk. Takk til Ingvald Sørensen. Du hadde ikke noen spørsmål direkte som du ville, det var en klar melding og ytring. Da var det Liv Edvardsen som hadde bedt om ordet. Ja,
Jeg var ikke tenkt å si noe, men jeg blir ulike den oppskjørta. Ta tanken på en stor grunn. For det at jeg tror nemlig det at vi blir en uliven prekk i det her store. Og jeg er veldig leit fasta, hva med NAV, hva med næringsmannskontoret, hva med legevakt. Og tror vi det at noen vil slåss i land med oss for ferga, skuttika og hurtigbåten? Og tror vi det at det er noen som vil bygge ut sykehjem her? Og når det gjelder det, så er jeg i grunn, nå er jeg så gammel at jeg er litt spent på det her med sykehjemsplasser. Hvis det nå er fullt her på Hammarøy, kan da en kropp fra Hammarøy risikere å bli sendt til Saltdal for oppbevaring der? Ja, det er tanken jeg har. Og det er lang vei. Det første så er det 2-3 timer her i Hammarøy. Og en eller annen sagt at det her er jo satt på spis. Men allikevel altså, så blir jo da folk tatt langt ifra røttene sine. Og det er, jeg vet ikke, det er kanskje for tidlig å vente noe om det, men det kunne være artig å høre hva noen i panelen vet om akkurat det. Takk. Ja, er det noen som føler seg kallet her? Må Oliv sende kroppen sin til Saltdal for oppbevaring der? Eller kan du få lov å oppbevare den her i Hammarøy? Jan Folke, vær så god. Jeg kan prøve å svare på det. Man kan ikke spå, men i intensjonsavtalen så ligger det jo at tjenester skal, sånn som grunnleggende tjenester skal være der folk bor. Men det er jo reelle bekymringer du kommer med, og det skal vi ta på alvor i debatten fremover. For det er jo det som folk er opptatt av. Det er jo foreminnet tjeneste i fremtiden. Og det er jo klart at det er jo ting som vi må sikre at vi varetar på best mulig måte som politikere, i hvert fall. De signalene. Men jeg kan ikke tenke meg at det blir sånn. Men det kan jo være at hvis at du får kapasitetsproblemer, at man i tidsperioder, ikke kanskje til Saltdalen, men at man må til, ja, det blir ikke Steigen da. men kanskje du drar. det er klart at det er noen utfordring. Det er det bekymringen som vi skal ta på avgård i den videre prosessen. Det er jo spesielt viktig at de som skal inngå en endelig avtale også tenker på sånne ting som det kommer frem her fra liv og andre praktiske ting, sånn at man er klar over at sånt kan oppstå, og hva gjør man da? At man har en løsning og alternativ som er god for de som blir berørt. Da er neste han Svein Skarvik. Ja, jeg har satt og lyttet med stor interesse, og jeg er en av de som har sett i kommunestyret valget. Jeg synes at vi må bare erkjenne, vi er der vi er i dag. Vi kan godt spørre om vi har hatt et annet ståsted enn nå. Men enten må vi bare bestemme oss for å være der inne, eller så må vi prøve å gå videre og, sammen med andre kommuner, altså den intensjonsavtalen som ligger. Og det er vi, jeg ser det sånn at det mest redelige og interessante, prater jeg fra litt, det er å prøve å legge til rette for det beste tilbudet for innbyggere i Hammarøy. Og da vil jeg være med og spille ballen i land med de andre, og innta den aktive. Gått videre med bakgrunn i den intensjonsavtalen, kom gjerne i en forhandling, og selvfølgelig stille
sterke, klare krav. Men flere har vært inne på forhandlinger. Jeg ikke sikker at du lykkes, men jeg har ikke ville vært i den situasjonen at vi skulle ikke ha prøvd. Da får vi hvorfor gjorde vi ikke det. Kanskje, vi skal ikke være så sikre på at det blir så galt videre. Også en annen ting. Det vi ser det urolig hos naboene. Det ikke gitt at det blir de fire eller fem nu som vi der. Så rart er det inne med Rådås vil samarbeide også med Bode. Så terrenget kan forandres fort over natta. Det har vi jo sett. Nærmest en halv på en år. Så det er også over natta eller på en vei. Så vi vet jo også at når det forhandles, så er det interesse. De vil kjempe for ja, skole, for samferdsel og så videre. Og det på den arenaen er ønsket at vi som politikere at vi får en mulighet. Takk. Takk skal du ha, Skarvik. Jeg oppfattet ikke at det var noe direkte spørsmål. Det var en ytring, ja. Det er flott at vi får frem de også. Da neste er Karl-Erik Berntsen. Mikrofon bak der. Og så til slutt så er det Turid. Bare helt kort, Tannsten, så er jeg enig med. Hvis spørsmålet her er et alternativ til på oss her, så skal dere i morgen til innhavet. Kanskje dere får samme ordning. Hva gjør dere? Er stemmesedlen trøkt? En spørsmål. Så det er jo første gang du har, nå har du jo sjansen til å gi en mening i Hamarøy kommunen med en avstand. Den vil dere råkene ta med dere. Jeg har ikke tro på som flere her i hele Tyskland, det som skjer da. Kjem til å skje andre ting. Det er ikke sikkert i stegen heller at de får det så de vil bli som nå forhånden. Det kan bli en annen avstemning og et annet resultat. Og da har jo vi klart et alternativ. Så jeg synes at vi må få et alternativ til. Takk. Da, Ture, skal du få siste ord her du er fra salen. Jeg har ikke noen spørsmål nå heller, men jeg har det ikke. Jeg synes at vi er veldig negative her. Jeg er enig med sist nevnte hans svenske Arvik, at vi må jo prøve noe. Vi kan ikke bare sitte her og vente. Og jeg står fremdeles på det at vi må slå oss sammen med en eller flere kommuner. Skal vi kunne klare å gi de tjenestene som befolkningen har krav på? Så jeg er litt skuffet over at ikke flere er så positive. Så er det bare jeg som er positiv her, så er det jo synd. Takk skal du ha. Jeg skal bare avrunde litt, for det andre folk er på ordet. Kan jeg få ordet? Ja, kanskje dere skal få det først. Ja. Da får de her fremme ordet til en runde før vi avslutter. Vi begynner med ordføreren. Ja, jeg tenker at det kunne kanskje være greit om vi fikk gjøre noen refleksjoner hvis jeg satt her fremme. Ja, ja. Men i forhold til oppsummering så var vi som sagt noen som refererer i dag, og vi møtes før folkemøtet i morgen i denne arbeidsgruppa og skal gjøre en oppsummering av det vi har fått tilbake i dag. Og så var det konkret i forhold til det Nordsjøalternativet som har vært oppe. Og jeg har jo sagt at det ligger en mulighet til å gi den stemmen ved å stemme blankt. Og at man har valgt å ikke ha det synlig som et eget trøkk, det er jo fordi at det ikke finnes noen intensjonsavtale å stemme over. Men det ligger jo i en blank stemme, kan jo ligge andre ting også, men det er en mulighet for å se det sånn. Kunne jeg sagt at jeg har prøvd å nærmest være en mer lytter og ikke en deltaker her fremme, men man må jo respondere på en del ting. For intensjonen var jo at vi skulle få tilbakemeldinger fra dere, så vi kan ta med oss videre.
Men det har vært snakket litt om økonomi, og jeg kan ikke fri meg for å tegne et sånt makrobilde i forhold til nasjonal økonomi. Hvor vi nå i 30, 40, 50 år har bygd nasjonaløkonomien på olja, som vi vet flyr ut. Og vi får noen utfordringer i fremtiden, så at det som vi har opplevd de 30 siste årene blir det som vi kan forvente i 30 neste år, er ikke sikkert at det blir sånn. Men vi tar med oss de innspillene, og så får vi ta de utfordringene vi har. Så sender jeg den videre her. Vil du Hilda se det? Ja, Hilda Egerdal. Jeg takker for innspillene dere har gitt oss. Jeg sitter i arbeidsgruppa som representant for de ansatte, og skal prøve å ivareta de ansattes interesse, og at vi skal ha tjenestetilbud som er nær der vi bor. Arbeidsgruppa har sine arbeidsoppgaver gjennom av kommunestyret. Og jeg skal prøve å gjøre den jobben som kommunestyret ber oss om at vi skal gjøre. Jeg ser også at Nordsjalten Alternativ, det er flere som etterspør der. Jeg har litt fråsalt sagt at vil ikke naboen slappe meg inn, så kan ikke jeg bryte meg inn, for da blir jeg anmeldt. Men vi har det som har sagt gjentatt til mamma og jeg folket, at Hammarøya hadde meg i sin utredning flere ganger, eller sagt at vi har ikke lukket døra igjen. Så jeg ønsker de naboene å komme og snakke med oss, så er døra hos oss åpen. Takk. Så er det Rigmor Lien. Ja, jeg er veldig glad for at vi har fått de innspillene vi har fått på det her møtet. Og vi er jo spent på hvordan morgenlaget blir også. Jeg vet ikke om jeg skal si så mye om Nordsjalten Alternativet. Det er jo noe vi har sukket etter alle sammen, egentlig. Men det er ikke et reelt alternativ nå. Hva som skjer senere, det kan vi ikke begynne å gjøre masse bestemmelser på. Vi må forholde oss til det vi har fått i oppgave å utrede. Det går et stort dokument til fylkesvalg. Så også der kan det bli å skje da, det vet vi jo heller ikke når det går videre til departementet. Men det er veldig bra at så mange har møtt opp. Det synes jeg er kjempeflott. Så takk skal dere ha. Så Kristoffersen. Ja, jeg må jo også takke for. Jeg er litt sånn forundret over, oi, er det så mange som er opptatt av Nordsjalten? For jeg er kanskje litt kjærlig mot strømmen i formannskapet eller i arbeidsgruppen, at jeg har ikke vært så stor fan av Nordsjalten. Jeg har tenkt at, ja vel, vi burde kanskje fått se nærmere på det, men jeg har ikke den store trua på det, og det er fordi jeg har ikke trua på sammenslåing uansett. Jeg mener at Hammarøy har det best med å bestå som egen kommune, og det er fordi at jeg tenker at dette vil uansett sentralisere, dette vil uansett forskyve arbeidsplasser og bosetting. Demokratisk sett så vil nok Nordsjalten være bedre enn Storsjalten med Bodø. Når folk spør hvorfor avviste vi Bodø, og hvorfor, altså interessant i stedet, så tenker jeg i hvert fall fra mitt ståsted som var negativ til sammenslåing i alle fall, så at i Indre-Salten ville det være en bedre balanse enn inn mot Bodø, fordi distriktskommunene utgjorde et antall oppimot Fauske som gjorde at det jevnet seg ut. Jeg synes det er veldig interessant at så mange vil ha Nord-Salten, flere enn jeg trodde. Så det er kanskje det viktigste innspillet jeg tar med meg videre i dag, at oi, kanskje var det vi skulle ha satset på. Men vi har snakket om mange ting vi skulle ha sett på som vi har måttet konkludert med at vi har ikke tid, eller de andre vil det ikke. Og sånn er det dessverre. Ja, Vanne. Ja, jeg takker også for et kjempeoppmøte. Kjempebra at det er så mange som viser interesse. Spent på avstemningen til slutt. Nå er det vi av den formeningen at den folkeavstemningen er jo, det er noe rådgivende, men det, man kan ikke, jeg synes det var vanskelig å få laget stemmesedler som kunne gi oss noe å arbeide videre med. Det er jo ikke bunnet folkeavstemning, men det skal være et råd. Og da ble det kompromisset når det gjaldt Nordsjalten, som jeg mente burde være til. Det ble det blanke, da kan folk stemme blankt.
Men så tenker jeg meg selv, trenger folkeavstemning for å mene at aller fleste i Hamarøy mener Nordsjælland er mest som et alternativ. Vi trenger ikke noen folkeavstemning til det. Man kan jobbe videre med det når man har stemt ned Indre Salten. Så tenker jeg, hvorfor tenker jeg sånn som gjør? Jo, vi trenger å styrkes, vi er for få til å fylle videregående skole. Vi må bli flere i Nordsjælten. Da må vi styrke hverandre. Og vi har tidligere sagt at de kommunale tjenestene i Hamarøy er dyr. Og da snakker vi om Finjebrua kunne være en løsning, fordi at da kunne vi få en bedre kommunikasjon internt i kommunen. Hvis vi hadde ferge fra Skutvik til Bogøy, så hadde vi også en bedre Nordsjælten kommune. Ser dere det? Det er faktisk noen muligheter som gjør at vi kan skape næringsvirksomhet, utvikle næring og kulturliv. Jo, snart begynner vi å kjede oss i dag, for vi er så få. Nei, vi trenger flere, og det er hele innretningen her i at vi skal bli færre. Og det har vi ikke råd til, uansett. Og jeg mener vi skal være stad, og vi skal si hva vi mener. Altså, det hovedsaken er at vi vil noe. Og hvis alle sammen tenker på at vi skal få en modell i Nordsjælland, vi trenger ikke være helt sammenslått en gang. Vi kan ha noen tjenester som vi er nødt til å løse i lag. Og så kan vi si at ja, men nå har vi en kompetanse som også gjør at vi kan ta på oss flere oppgaver. Det er jo det regjeringen har. Og de vil jo at vi skal mene noe. Og de vil at vi skal vise vilje til utvikling. Nå så viser vi stor vilje med denne med reformen, så viser vi stor vilje til mer nedbygging. Det er det vi gjør. Det var Bogøy Skutvik, og så det finner du. Og så har vi kulturen, og vi er nødt til, hvis vi skal få en levende kultur, så er vi nødt til å se Nordsjælland i dag. Vi kan ta kulturbusser imellom, vi kan ta båt imellom, vi kan utvikle. Men hver og en, disse her stedene som vi har, de er så små at vi har problemer for å få sosiale frivilligheten til å fungere. Vi trenger å styrke det. Vi trenger å utvikle oss, vi trenger å formere oss. Jeg må bare skytte inn her, men jeg må fortelle før han Fred slipper til det. Så i 2010 så var det svære oppslag i de fleste finansavisene i hele verden. Mitsubishi-konsernet har en stor bank, konsern med 10-20 000 ansatte. Og Japans økonomi har stått stille i mange, mange år, fra 1990 og frem til 2010. De har prøvd alt mulig fra regjeringshold, ikke fått fart på økonomien. Så en dag så bestemte han direktøren for den store banken, som jeg ikke kommer på nå, men det var eier av Mitsubishi-konsernet. Han ga alle ansatte fri, med beklare beskjed, gå hjem og lag barn! Så det følte jeg litt av det budskapet, og Mai Valle også sa, gå hjem og lag barn! Vær så god, Fred! Jeg vil jo kalle det for et intermezzo. Tilbake til alvoret. Jeg synes ikke vi skal utfordre forutsetningen som ligger til grunn for det vi skal gjøre. Vi er nødt til å følge de retningslinjene og rammer som er gitt. Det er avstandsutfordringer, og det er utfordringer med demokrati. En tur Hamarøy-Bodø er omtrent Oslo-Kristiansand. Tre turer til Bodø frem og tilbake er strekninger Hamarøy-Oslo. Og det er ikke bare avstanden, det er også det tidsforbruket du bruker på den veien. Så jeg er litt, kanskje litt overrasket over at så få uthevd nullalternativet, altså Hamarøy som egen kommune, og så mange som fremhever Nordsjælland som et alternativ. Og da kan jeg referere til
mulighetsstudien som blir levert til Sarten regionråd, der det står at Nordre Sarten, sammen med Indre og Ytre Sarten, vurderes på lik linje, da noe dårligere sammenlignet med den Storsarten kommune. Og den Storsarten kommunen, den tar for seg de 10 kriteriene som vi har hørt om tidligere i dag. Så hvis vi hopper tilbake til Nordsjelten alternativet. Det alternativet vil gi oss ingen utkant. De kommune- og statlige rapporteringstallene vil være omtrent lik. Geografien vil være omtrent lik. Vi vil ha like forutsetninger stort sett. Folketallet vil omtrent være likt. Økonomien vil være lik, også det at vi er Robek-kommuner. Kraft, mineral, havbruk, altså det meste ligger til rette for en felles identitet, og det tror jeg er viktig å ta med seg. Og da er det jo viktig at vi setter vår lit til fylkesmannen i neste omgang, som kan fortelle at det nordsjøske alternativet bør tas videre. Takk. Ja, det var, jeg synes også det var veldig flott at så mange stilte opp og ga klare meldinger til politikere som skal styre for oss og ta valg for oss. Jeg kan betro dere en ting, at jeg var usikker på om det ville bli lett å komme i gang, at man tok ordet. Derfor så hadde jeg forberedt meg selv på mange spørsmål her til politikerne for å utfordre dem, men det slapp jeg. Dere var veldig flinke i kveld. Og så har jeg en konklusjon, det er at de fleste av oss elsker naboene, men naboene elsker ikke oss. Så det er min konklusjon i kveld. Det er veldig bra, dere skal ha tusen takk for dere stilte opp og ga klare tilbakemeldinger. Så ha en fortsatt fin kveld, og så får vi ønske dere å ta valgene for oss. Lykke til! Vi håper alle sammen at det blir det beste for Hammarøyde som skal skje fremtiden. Ja, god forskning og kjennetid. Takk hjertelig for oppmøte, og så vil jeg takke Asbjørn for vel gjennomført jobb. Det var leder oss gjennom kvelden, men eminent måte. Takk skal du ha.